Ja, velkommen til dette fagtreffet om fosfor og biotilgjengelighet. Mitt navn Jan-Erik Trane. Jeg er med i styret i Vannforeningen og med i fagtreffkomiteen. Først skal jeg bare si litt om foreningen før vi setter i gang med programmet. Vi i Vannforeningen jobber jo for god beskyttelse og balansert bruk av vannressursene våre. Og det gjør vi ved å spre opplysning og fremme diskusjon. Og vi ønsker å på en måte skape kontakt og legge til rette for dialog mellom ulike vannfaglige miljøer. Og noe vi gjør for å få til det er blant annet å arrangere disse fagtreffene og seminarene som går gjennom hele året. Og vi har en ambisjon om å arrangere ca. 18 sånne treff i året, da, og det er sånne arrangementer. Og de fleste blir jo nå streama, så at man kan følge med på nett, som de fleste gjør nå i dag. Og så tas de fleste også opp og legges ut på våre og YouTube-kanalen i etterkant, så at det går an å få med seg et opptak, hvis man ønsker det. Vannforeningen, vi deler jo også ut vannprisen hvert år, i samarbeid med Rådgivende Ingeniørers Forening, og her kan alle fremme kandidater, så hvis dere kjenner til noen som vil fortjene en oppmerksomhet, som har gjort en god innsats innenfor vannfaglige miljø, så er det fullt mulig å sende inn kandidater til oss. Informasjon om det finner dere også på Vannforeningens nettsider. Hvis dere ikke er medlem i Vannforeningen, så oppfordrer vi til at dere melder dere inn. Det er flere medlemsfordeler. Dere får blant annet tilsendt tidsskriftet Vann, hvor det publiseres en del vitenskapelige, fagfellevurderte artikler, blant annet. Dere får også rabatt på seminarer. Men så bidrar også medlemmer selvfølgelig til at Vannforeningen kan fortsette den viktige jobben som vi gjør. Så derfor ønsker vi oss selvfølgelig alltid nye medlemmer. Og vi prøver også å legge ut litt informasjon på diverse sosiale medier, så dere kan gjerne følge oss på Facebook, eller på Twitter, eller på Instagram. Så det var litt om foreningen. Da går vi videre egentlig til første presentasjon. Jeg tenkte jeg skulle holde en liten innledning, for det blir jo veldig mange foredrag i dag om fosfor, som går ganske spesifikt inn på ulike temaer. Så jeg tenkte det kunne være interessant å starte med en liten sånn introduksjon til temaet. Altså, litt sånn grunnleggende, hvorfor er fosfor så viktig? Hvorfor er vi så opptatt av det? I vann og vassdrag, litt om hvor vi finner fosforet. Vi måler jo ofte totalfosfor, det var litt av bakgrunnen for dette fagtreffet også, at vi opererer og snakker mye om totalfosfor, men det er jo fosfor er så mye mer enn det. Hvilke former er det opptrer? Si litt om hva slags konsentrasjoner som vi forventer oss i ulike vanntyper. Og ikke minst, hva er for mye fosfor? Går an å si noe om det? De fleste som følger med i dag har jo sikkert en del kunnskap om dette her, men fosfor er jo et veldig viktig næringsstoff. Det er en vekstfaktor. Også, dere kjenner kanskje den ligningen som er satt opp her, eller det er ikke en ligning. Altså det er dette 106C16N og EMP, altså det er det vi kaller for Redfield-forholdet, altså som sier noe om et slags gjennomsnittlig forhold mellom karbon, nitrogen og fosfor i alger. Og liksom karbonet er viktig i form av CO2, tas opp og bygger opp organiske stoffer. Nitrogenet er jo en essensiell bestanddel i alle proteiner, mens fosforet, der hvor fosforet rent biokjemisk befinner seg inne i algecellene, er jo i all hovedsak i ribosomene i form av RNA. Og ribosomene er på en måte disse fabrikkene som driver proteinsyntesen, og er dermed helt essensielle for vekst, da. Sånn at raskt voksende alger, for eksempel, har gjerne mer fosfor per celle enn alger som vokser saktere. Så fosfor er helt essensiell biokjemisk komponent i ribosomer i RNA, men også i DNA i alle nukleinsyrer, og så finnes det jo også i en rekke andre molekyler, men det er særlig i ribosomene som fosfor er viktig og opptrer i størst mengde.
Fosfor jo ofte et begrensende næringsstoff i ferskvann. Det jo fosforbegrensning på en måte hovedregelen i ferskvann. Og årsaken til at fosfor ofte begrensende jo at det veldig lav tilgang på det i forhold til det behovet som organismene har, da. Den figuren her sånn, viser en oversikt over ulike makro- og mikronæringsstoffer, hvor x-aksen viser forholdet mellom tilgangen på stoffet i vannet og det biologiske behovet. Så hvis det en høy verdi, da, hvis disse stolpene går langt til høyre, så betyr det at det en stor tilgang på stoffet i forhold til behovet, altså at stoffet i overskudd og dermed ikke risikerer å gi noen begrensning. Dette jo bare gjennomsnittstall, da. Så det kan variere veldig mye fra både på regional og lokal skala mellom innsjøer. Men vi ser jo at de fleste av stoffene her har jo høye verdier, hvis det stor tilgang på dem i forhold til behovet, mens fosfor ligger rundt 1. Den har den laveste verdien, hvis vi ser på de mørke søylene der, som representerer ferskvann, som på en måte viser at i snitt så det ganske lite behov, eller lite tilgang på fosfor i forhold til behovet, så derfor så det ofte begrensende. Mens på nitrogen for eksempel, så ser vi at for ferskvann så det litt oftere i overskudd. Det ikke så ofte nitrogenbegrensning. Mens i saltvann så vet vi også at nitrogen ofte er mer begrensende. Så, men begge disse stoffene jo viktige. Men det at fosfor ofte begrensende gjør jo at konsentrasjonen av fosfor kanskje den beste prediktoren for hvor mye algebiomasse vi får i en innsjø, for eksempel. Denne figuren her viser jo, det fra en ganske klassisk artikkel fra 1974. Den viser, altså hvert punkt her en innsjø, og på x-aksen så vises konsentrasjonen av totalfosfor under vårområringen, altså hvor mye, det sier noe om hvor mye fosfor som tilgjengelig i starten av vekstsesongen. Mens y-aksen viser konsentrasjonen av klorofyll som oppnås om sommeren, da. Og der det jo en veldig god og sterk sammenheng. Dette jo på veldig stor skala. Jeg kan se at x-aksen går fra veldig oligotrofe innsjøer med bare noen få mikrogram fosfor, opp til kjempeautrofe innsjøer med over 100 mikrogram. Så på stor skala så på en måte TOTP den beste prediktoren for algebiomasse. Men det jo mye variasjon rundt linja her, som skilles variasjon i lysforhold, i temperatur, i beiting fra dyreplankton og så videre. Men sånn i grove trekk da, så det fosfor en veldig god prediktor for hvor mye algebiomasse vi får. Men som jeg nevnte, fosfor så mye mer enn bare TOTP. Jeg jobber på NIVA til daglig, og når vi går ut og gjør overvåking, så liksom TOTP en sånn parameter som vi alltid måler. Den sier noe om den totale mengden fosfor som tilgjengelig i vannet. Men vi vet jo det at innenfor denne TOTP-bolken da, så har vi en rekke ulike fraksjoner. Vi har det som partikulært. Altså det som blir igjen på et filter, hvis du tar vannprøven og filtrerer den gjennom et finmasket filter, så vil det være igjen en del partikler på det filteret, og i disse partiklene så det fosfor. Tilsvarende så vil det jo gå en del vann gjennom filtret, og i det vannet så det også fosfor. Det det vi kaller for det oppløste fosforet. Og innenfor de to kategoriene så finnes det jo en rekke underkategorier, ikke sant? For eksempel blant det partikulære så det kanskje ofte mest av det partikulære fosforet utgjøres av det som inne i organismer, altså i alger, i bakterier. Kanskje kommer noe zooplankton på filtret, og så det også masse fosfor selvfølgelig i fisk og bunder og sånn. Så har vi det som knyttet til uorganiske partikler, enten på utsida eller inni. Det skal vi få høre litt mer om senere i dag når det kommer til bredpartikler. Og så har vi fosfor også knyttet til dødt organisk materiale, eller detritus, som man ofte kaller det. Tilsvarende innenfor det oppløste fosforet, så det jo ikke sant, gjerne fosfat, som vi også kan måle på labben. Ofte så det ikke så mye fosfat tilgjengelig, for det så
sterk fosforbegrensning mange steder, at det lille som av fosfat, det tas veldig effektivt opp av alger, bakterier og så videre som i vannet. Så selv om det lite fosfat som måles i en prøve, så betyr ikke det at det lite fosfor tilgjengelig. Totalt sett da. Andre typer fosfater, og så har du en viktig gruppe, altså en viktig fraksjon som det fosforet som bundet til humusstoffet for eksempel. Det oppløste organiske fosforet, som vi nok skal få høre litt mer også om senere i dag. En annen måte å se det på jo, man kan, hvis vi ser for oss en slags sånn gjennomsnittlig innsjø, og at totalfosfor utgjør på en måte 100%. Og sånn i snitt da, hvis man skal ta det som et sånt grovt eksempel, så kan man ofte se at det en hovedvekt av fosforet finnes i organisk form, mens en mindre andel enn kanskje en 10-30% foreligger i uorganisk form. Så innenfor det organiske så jo da ofte den største andelen i form av man kaller for ceston, altså det alger, dette organiske materialet, det som fanges opp på filtret, så det også en del som bundet til oppløst organisk materiale. Mens blant det uorganiske så har vi som jeg nevnte en del som i form av fosfat, og også en del som knyttet til mineralsk fosfor. Etter partikler. Men dette varierer jo veldig avhengig av hva slags system vi ser på, hva slags innsjø eller elv for den saks skyld. Hvis du har et veldig humøst system for eksempel, hvor det høye konsentrasjoner av oppløst organisk materiale, som typisk gir en sånn et brunfarge på vannet, så vil jo kanskje den organiske delen være større, og at den andelen som knyttet til DOM, da, eller oppløst organisk materiale, kanskje dominerer innenfor der. Hvis man har et mer bredpåvirket system, for eksempel, med mye mineralpartikler, så kanskje den uorganiske delen større, og innenfor der også den delen som knyttet til mineralpartikler, at den dominerer der. Eller kan se for seg et mer eutroft system, hvor det kanskje mest organisk, og at det meste da knyttet til for eksempel alger, eller bundet opp i alger. Men det her kan jo også være en relativt stor andel som fosfat, hvis det litt påvirket av jordbruk, for eksempel. Så dette varierer veldig, men sånn, i grove trekk så kan det se ut på den måten. En ting som litt interessant er jo hvor mye fosfor forventer vi egentlig i ulike vanntyper. Det jo veldig relevant når man jobber med forvaltning eller ønsker å si noe om hvor påvirket dette systemet av menneskelige faktorer, for eksempel. Hvor mye ekstra næring det her? Nå vi såpass heldige at vi kan gå inn i den klassifiseringsveilederen vår, så finnes det tabeller for dette her. Hvor det oppgitt, ikke sant? Hva referanseverdien for fosfor i ulike vanntyper? Hvilken range forventer vi hvis innsjøen i svært god tilstand? Bak dette her så ligger det jo kunnskap om forskjellige vanntyper, og det jo særlig innhold av humus og innhold av kalsium, som er de to viktigste typefaktorene da, som bestemmer hvor mye fosfor vi forventer i et naturlig system. Jeg satt og holdt på med et datasett her om dagen fra norske innsjøer, så plukket jeg ut da de, bare for å vise litt hvilke data som ligger bak, da. Så, eller hvordan det ser ut hvis du kikker litt nærmere på dataene. Dette her en 150 innsjøer eller noe sånt nå, som i god eller svært god tilstand. Så det sånn relativt upåvirket innsjøer. Og på venstre side her så totalfosfor plottet på y-aksen, mens x-aksen viser fire ulike grupper med hensyn til fargetall. Så de helt til venstre der 0-10, det de svært klare innsjøene. 10-30 de som klare, og så 30-90 de som humøse. Og de som over 90 i fargetall, det kan man kanskje kalle for polyhumøse, da, som kjempehumøse. Vi ser da at fosforkonsentrasjonen øker jo ganske, og det til og med logskala på y-aksen der, så den øker ganske sånn kraftig
med fargetall, hvis vi klassifiserer disse fire gruppene som veilederen bruker. Det som er litt interessant er å se at innenfor de humøse, altså de som har over 30 milligram platinum per liter, så er det jo en veldig stor variasjon, ikke sant, i hva du forventer av fosfor. Helt fra, nede fra 7-8 mikrogram totpi opp til godt over 50. Og dette er relativt upåvirket innsjøer. Så det er litt interessant at, hvis en, at fargetallet har veldig mye å si, og de som er veldig, veldig brune, de har også veldig høy bakgrunnsverdi da, av fosfor. Tilsvarende for kalsium så ser vi at forventet fosforkonsentrasjon øker med kalkinnhold, og det har jo mer med berggrunn og geologi å gjøre, at det kanskje er mer lettoppløselig berggrunn med fosfatholdige bergarter og så videre. Jeg tenkte bare nevne, i veilederen så bruker vi jo på en måte disse, vi har ulike klassegrenser for ulike vanntyper, og som nevnt her så er det jo veldig stor variasjon innenfor noen av disse gruppene. Og i Sverige så har de faktisk en, bruker de en modell hvor, de kan, hvor man kan predikere for hver enkelt innsjø hva som er forventet fosfor, altså forventet bakgrunnsnivå av fosfor. Så der har på en måte laget en mer sånn kontinuerlig modell hvor det inngår en del ulike forklaringsvariabler. De som er vist her er de forklaringsvariablene som på en måte gir best, som er signifikante da, som kan brukes til å forutsi fosforkonsentrasjon, og det er da særlig innsjødyp, som altså jo grunnere innsjøen her, jo mer fosfor forventer du. Og så har du det som står absorbans, eller ABS-F, det er det samme som fargetall. Så jo høyere fargetall, jo høyere fosfor, og så videre et par andre parametre som er med. Så der kan man, ved å bruke en sånn type modell, så kunne man også for eksempel i Norge predikert forventet fosfornivå for enkelt innsjøer. Men det er ikke noe vi bruker her per nå, da, men det er litt interessant å vise. Selvfølgelig mange gjenstående spørsmål, og mange av de skal vi få, få svar på i dag. Litt om, ikke sant, hvilke menneskeskapte kilder er det som dominerer. Ikke minst om biotilgjengelighet, altså vi kan ha en gitt fosfor, totalfosforkonsentrasjon, men avhengig av hvilken form det foreligger og hvor det kommer fra, så kan den biotilgjengelige delen være veldig varierende. Litt om hva som avgir biotilgjengeligheten, og hvordan dette påvirker atrofigraden, og litt om hvordan det kan måles. Dette er ting som vi skal få høre om i foredragene som kommer nå. Så da, det var det jeg tenkte å si, så da kan vi introdusere neste foredragsholder, eller egentlig første foredragsholder. Det blir Anne Falk Øgaard fra NIBIO, som skal snakke om biotilgjengelighet av fosfor i jordbruksavrenning. Jeg vil også nevne dette med spørsmål. Altså, de som følger på nett, dere skriver inn spørsmål i chatten i hjelp av Slido-programmet som dere har i den leseren dere bruker for å se. Så tar jeg opp spørsmål i foredragsholderne etter hvert foredrag. Så jeg gir ordet til deg. Vær så god. Ja, jeg skal, nå er vi litt mer over på landsiden. Nå har vi hørt mye om hva som hvordan det ser ut med fosfor ute i vannet. Så det jeg skal snakke om er fosforet som kommer fra jordbruksarealer. Jeg begynner litt her, for vi har mye data fra matjordlaget når det gjelder fosfor. Men vi har vært tidligere vært og gravd litt lenger ned i jorda for å se hvordan fosforet er også i dypere lag. Og det har litt betydning fordi mesteparten av jordbruksarealene er grøftet. Det vil si de har grøfterør som skal ta ut ekstra vann, som ligger på sånn ca. 1 meters dybde. Slik at det er også noe partikler kan komme fra disse dypere lagene, som har kanskje en annen fosforkarakteristikk enn det som er i toppjorda. Toppjorda er jo mye betydning da for det med overflateavrenning, og hvis det er makroporer nedover i profilet, så kan også toppjord komme ut i grøftevannsavrenningen. Skal vi se, det er litt vanskelig å se det, hva dere ser nå. Det som jeg ønsker å illustrere her er at det spesielle med fosfor er at den fosfor, overskuddet i det fosfor som tilføres i jordbruksjord,
det akkumuleres i toppjorda. Og det er fordi mesteparten av fosforet er bundet til partiklene. Det er veldig lav konsentrasjon av løst fosfor i jordveska. Og det sier igjen at da er det lite som vaskes ut. Og det ved overskuddsnedbør. Og det er litt sånn i motsetning til nitrogenet. Det er lite som bundes til jord, sånn at overskuddet i nitrogengjødsling det forsvinner gjerne ut av jorda. Mens for fosfor så akkumuleres det over år. Så etter mange år så kan man ha veldig mye fosfor akkumulert i dette matjordlaget. Jeg tok med disse PAL, det er det som brukes i gjødslingsplanlegging for å vurdere gjødslingsbehovet. Vi sier at når PAL er 57, på dette nivået er liksom på en måte det laveste nivået som gir en optimal avling. Så man skal helst ikke være over det, under det, men kommer man over så får man da økt risiko for å tape fosfor. Vannløst fosfor, det kan jeg også si i denne her, det er fosfor som er ekstrahert med 0,0025 molar kalsiumklorid. Og det, ved den ekstrasjonen så har vi da en jonestyrke som tilsvarer det som er i jordveska, for jonestyrken har litt si for dette med frigjøring og binding av fosfor. Ja, så litt sånn bakgrunn for det. Det som den figuren her viser, det var liksom forholdet i en silt i sand, grønnsaksjord ved Vestervannsjø. Så kan vi ta neste, da er vi over på marin leirjord på Ås. Da ser vi bildet er annerledes når vi ser på det med PL nedover i profilet. Igjen, ganske høyt PL-nivå i toppjorda, rett under matjordlaget, veldig lite fosfor, nettopp fordi man får lite transport fra toppen. Men det man ser når man kommer nedover i den uforvitrete delen av jordprofilet, så er det høye PL-tall. Men dette er en helt annen type fosfor enn det som er i toppjorda. For her kommer vi mer på fosfor som er bundet til kalsium, mens i toppjorda har vi mer som forvitret jord, og der er fosforet bundet til jern og aluminium. Og det har litt igjen for da bindingsforholdene. Illustrert med de røde søylene her, som viser det vannløselige fosforet. Der ser man at man har en viss konsentrasjon av vannløselig fosfor i toppjordet, men kommer nedover i profilet med mye PL-fosfor, som da er en ekstrahert, men sur løsning, men lite vannløselig fosfor. Sånn at PL gir en eller på en måte en indikasjon på at her har vi ulike fosfortyper når vi er i toppjorda og når vi er i undergrunnsjorda. Og vi har også vært i skogen. Ja, hvordan er det under naturlige forhold? Ja, der ser vi at vi har PL ligger litt sånn ganske lavt i toppjorda på sånn under 5. Men kommer vi nedover dypet i den ufiltrerte jorda, så er det som er løselig i denne sure PL-ekstraksjonen, er også da ganske høyt. Ingen påstand uten unntak. Jeg sa i sted at mesteparten av det fosforet man tilfører, det akkumuleres i det øvre jordsjiktet der man blander inn fosforet. Men kommer man til husdyrområdene der det brukes mye husdyr, her et profil fra jern med mye husdyr, da kan man se også nedtransport av husdyrgjødsel. Og det er litt fordi husdyrgjødsel inneholder organiske forbindelser som på en måte beskytter fosforet mot å bindes til jordpartiklene. Sånn at her kan vi se en nedtransport av fosfor. Vi kom dessverre ikke dypere ned enn til 50 cm i dette profilet på grunn av mye stein, men det hadde vært interessant egentlig å se hvordan det her var ned til grøftedyp. Men det er liksom ikke alltid det går nede. Det er fra det samme område. Like mye fosfor i toppjorda, men vi ser da mye mindre fosfor når vi kommer litt dypere ned i profilet. Jeg tok med denne, for siden det er noe med fosforkilder fra jordbruket. En ting er jorda, men de andre fosforkildene er jo også, eventuelt særlig i grasområder, man sprer husdyrgjødsel på overflaten, også en fosforkilde. Vegetasjonen i seg selv kan være en fosforkilde, særlig hvis det er utsatt for mye frost i løpet av vinteren.
Og et poeng til med denne figuren her som vi trekker frem er at der man ikke der man pløyer sjelden, sånn som man gjør for eksempel hvis man har eng, men også med disse her nye jordbruksmetodene som nå mange blir litt opptatt av for å på en måte lagre mer karbon i jord. Jordhelse er liksom et sånn nytt sånn hot tema. Hvor man direkte sår kornet i stedet for å jordarbeide før man sår. Og det er driftssystemet som vil føre til at man får en oppkonsentrering av fosfor i toppskiktet. Så det er liksom den litt sideeffekten av dette her Carbon Agro. Landbruk er det de kaller det i Norge. Som man kanskje skal være litt oppmerksom på. Så kommer vi til det med partikkelbundet uorganisk fosfor. Det er slik at dette her, selv om jeg fortalte nå, at i jord så er det aller meste av fosforet, det er bundet til partiklene, veldig lite finner vi i jordvæska. Men dette står jo da i likevektsforhold. Så det er, selv om det er lite i jordvæska av fosfor, så betyr ikke det at fosforet ikke er vannløselig. Det er bare å fortynne denne jorda nok med vann som har lavt fosforinnhold, så vil fosforet løse seg til vannfasen. Det som jeg illustrerer med denne figuren her, er at har du litt vann og mye jord, så er den vannløselige fosforkonsentrasjonen er veldig lav. Men bare du fortynner denne jorda, så øker vannløseligheten mye. Her er det på x-aksen her, viser det vann-jordforholdet da, fra liksom nesten null og opp til 2000. Det vil si at du har ett gram fosfor i to liter vann. Så har du mye mer løselig, vannløselig fosfor. Vi har også sett på ekstraksjon av fosfor fra jord med en jonebitter, hvor du hele tiden fjerner fosforet fra vannfasen. Og da ser vi at en betydelig andel av totalfosforet i leirjord er faktisk vannløselig. Og det har igjen betydning for når man måler begynner å komme ut i vassdraget, i jordbruksbekkene for eksempel. Så vil den fosfatkonsentrasjonen du der måler ikke nødvendigvis være et bilde på løseligheten av fosforet. Og det er fordi det vannløselige fosforet vil da være styrt av den store partikkelkonsentrasjonen. Sånn at med høye partikler, stor partikkelandel, så har du en lav andel løst fosfor. Men når partikkelkonsentrasjonen er mindre, så er den løselige andelen høyere. Så dette er noe som gjør det jo litt komplisert, egentlig, å si noe om den biotilgjengeligheten av fosforet. Totalfosforet vet vi passer ikke. Løst fosfor ute i en jordbruksbekk er kanskje heller ikke et riktig svar på hva som er biotilgjengelig fosfor. Så går vi videre her på dette med fosforstatus i jord. Hva betyr dette at man har overskuddsgjødslet med fosfor i mange år, og hvor man da noen steder har veldig høye, av det vi kaller da, PAL-tall i jorda? Det denne figuren her viser er at med økende PAL-tall i jorda, så øker konsentrasjonen av vannløselig fosfor i jord. Her er det liksom ekstrahert på lab med et sånn jord-væskeforhold på sånn 1-20. Slik at man kommer da som et visst sted med enda mer fortynning, så vil jo på en måte mer fosfor være vannløselig. Men det vi ser at det er ganske stor variasjon rundt denne linja. Når det gjelder hvor mye vannløselig fosfor har du ved et spesielt PAL-tall. Og den variasjonen kan man komme rundt hvis man da tar hensyn til jordas bindingsevne for fosfor. Og i matjordlaget er det jern og aluminium
som er de der viktige bindingsfaktorene for fosfor. Så hvis man i den AL-ekstrasjonen, når man også analyserer aluminium og jern i tillegg til fosfor, og beregnet forhold mellom det på molbasis, som jeg har vist på i denne formelen her, da får man et slags uttrykk for metningsgraden av fosfor i jord, og da ser vi, da har man liksom ganske godt muligheten til å predikere da, den løselige, vannløselige delen av fosfor i jord, basert på jordas PAL-tall. Men så er det slik at nå har jeg bare vist det som på en måte løser seg ut ved rene sånne likevektsprosesser. Men når denne jorda da kommer ut i et vassdrag og kommer mer bort i disse biotilgjengelige, eller disse biologiske faktorene, så ser vi at biotilgjengelig partikkelbundet fosfor er mer enn det som er frigjort ved likevektsereksjoner. Og det er for vi kan da få økt frigjøring på grunn av algene og bakterienes aktivitet. De skiller ut organiske syrer som kan bidra til å bytte ut og ta ut fosforet som er bundet til jordpartiklene. Og så er det også, når man har sterkt eutrofe innsjøer, så øker pH. Når vi har økt pH, så vil fosfor som er bundet til jern og aluminium, det vil da i større grad løses ut. Det er gjort en del algetester med dette med biotilgjengelig fosfor i jord. Og det er sånn, en sånn oppsummering som vi gjorde for noen år tilbake, så fant vi at biotilgjengelig totalfosfor i jordbruksavrenning ofte er sånn i størrelsesorden 20-40%. Men det er stor variasjon. Det var Tor Krokstad og Øyne Løvstad så på dette her på en sånn tidlig 90-tall. Og de fant at biotilgjengeligheten i jord den varierte fra 10-70%. Og da er det, ja, det er, skal vi se, avhengig av jordarten er en viktig faktor som jeg har nevnt, og da er det leirjorda, betyr mye. Med mye leire så har du mindre andel biotilgjengelig fosfor enn i en sand- og siltjord. Og andelen organisk materiale betyr også noe for hvor biotilgjengelig dette fosforet er. Og når det gjelder det organiske fosforet i jord, så kan, er det hvor, hvis, ja, har vi stort sett funnet at organiske fosforet utgjør ca. 20-50% av totalfosforet i toppjorda. Og dette er i hovedsakelig i form av fytinsyre. Fordi det er stort sett nedbrutt, så der sitter man igjen med den litt lite omsettelige delen av det organiske fosforet. Og det, ja, som her, det er den minst tilgjengelige av de organiske fosforbindelsene i jord, er den vi altså har mest av i den organiske fosforet. Og det er ofte konkludert med at organisk fosfor fra jordbruksarealer er lite tilgjengelig for alger. Et eksempel her er også igjen tilbake til det som Krokstad og Løvstad gjorde, at organisk fosfor i jord var ikke tilgjengelig for algene i et 4 uker sånn vekstforsøk i lab. Men så kommer vi da til en annen faktor ute i vassdragene som kan bety noe, og det er hvis vi får anaerobe forhold i bunnsedimentene. Mye av dette fosforet, som jeg har nevnt, som er, følger disse jordbruksjorda, det er bundet til jern. Og ved lavt oksygeninnhold i disse bunnsedimentene, så vil jernet reduseres fra 3+ til 2+. Og med det så mister det evnen til å holde på fosforet. Så det gjør at da fosforet frigjøres fra jordpartiklene.
Dette har vi et eksempel på her, som Øyvind Løstad studerte i Innsjøen Årungen i Ås. Den figuren til venstre, den viser den grønne kurven der, den viser at oksygeninnholdet ved 12 meters dyp, det går ned, nå kommer ut i juli. Og tilsvarende som den figuren til høyre viser, så går da fosfatkonsentrasjonen i vannet ved 12 meters dyp, den går da kraftig opp. Og får man da en omrøringssituasjon, så vil jo dette løste fosforet da komme opp i vannmassene. Ja, konklusjon. Det med biotilgjengelighet av fosfor i jordbruksavrenning, ikke noe enkelt og lett svar på det. Det avhenger veldig av fordelingen av fosfor på ulike fosforfraksjoner. Men det vi vet er med overskudd i fosforgjødsling, hvor du får økende PL-tall, så øker andelen av biotilgjengelig fosfor i avrenningen fra jordbruksjord. Sånn at dette med redusert fosforgjødsling er et viktig tiltak for å redusere tapet av biotilgjengelig fosfor fra jordbruksarealer. Og i jord så er biotilgjengeligheten av uorganisk fosfor, det er høyere enn biotilgjengeligheten av det organiske fosforet. Ja, så når man da kommer ut i vassdraget, så er den biotilgjengeligheten av det partikkelbundne fosforet, det avhenger jo da av innsjøens egenskaper. Om du får da disse anaerobe forholdene som kan føre til frigjøringen av det ekstra frigjøring av partikkelbundet fosfor. Ja, det var fort og kort om fosfor i jord. Kan bare bli stående, for det har kommet inn noen spørsmål her også fra nettet. Kommer også til å åpne for mulige spørsmål her i salen etterpå, men jeg tar det, kommer til et par her. Også først et enkelt spørsmål, også denne PAL. Hva er den AL-en står for? Den står for ammoniumlaktat. Det er ekstraksjonsløsningen man bruker. Ok, ja, men det er greit å forklare ut. Også er det en som spør om dette, du snakket om det med jordbearbeiding, og at redusert jordbearbeiding kunne påvirke avrenningen av fosfor. Og det er en som spør om det at du får en sånn oppkonsentrering av fosfor ved lite jordbearbeiding. At det på en måte gjør at du slipper ut mindre fosfor under denne jordbearbeidingen, at det også kan være en positiv ting. Er det noen som spør om det? Ja, på en måte at liksom nettoresultatet over tid blir det samme, eller er det sånn at det blir større avrenning når du har en mindre grad av bearbeiding? Ja, det er litt sånn, kanskje det med arealavrenning av fosfor fra jordbruksarealet, det er jo overflateavrenning, er jo en viktig transportvei. Mm. Og hvis man da har høy konsentrasjon av lettløselig fosfor i topplaget, så er jo risikoen for å tape fosfor til vassdragene øker jo egentlig når den har en høy konsentrasjon i det topplaget som på en måte har den kontakten da, med overflateavrenningen. Ja, nettopp. Så det er, har vi sett i studiet, særlig USA, hvor de har hatt conservation agriculture i mange år. De ser jo det at med oppkonsentrering av fosfor i toppjorda, så kan du på en måte øke tapene av biotilgjengelig fosfor. Ja, nei, men det er oppklarende. Ja. Er det noen spørsmål fra salen? Det er to spørsmål her, da tar jeg med mikrofonen ut. Først, Rolf, presentere deg kort før du stiller spørsmål. Hva sa du? Kan jeg presentere deg kort? Ja, Rolf Fugt, Niva. Takk for et veldig interessant foredrag, Edgar. Det jeg synes var spesielt spennende å høre på, det er disse høyere nivåene du fant i dypere jordlag i marine avsetninger, altså under marin grense. Og jeg har også gravet rundt i jorda rundt Ås, som ligger under marin grense, og har sett at det er jo nærmest blåleire, men finner i hvert fall i dalbunnen, hvor man har såpass dype lag og i flatmark. Men hvor tilgjengelig er da denne fosforen? Fordi dette leirelaget er jo veldig lite vanngjennomtrengelig.
Det er klart at når drensrør har blitt lagt i dette leilaget, så kan det skje en forvitring av det, og en erosjon, altså en erosjon ja. Mer enn en forvitring, og blir vasket ut. Men ellers så er jo grunnen til at det er så høye konsentrasjoner av fosfor der, er at det, er ikke, det blir ikke vasket ut. For det er jo 10-12 000 år siden det ble avsatt, så at man fremdeles finner det der, er jo tydelig på at det ikke er særlig mobilt. Ja, ikke sant? Og det var det jeg vel viste med at på en måte selv om PL-tallene er høyere, og kanskje høyere enn i matjordlaget, så er det ikke noe vannløselig fosfor der. Og det har vi jo sett via, i noen områder her på Østlandet, så har de det vi kaller bakkeplanering, altså de har sånn jevnet ut jorda for å få den til å lettere å drive med maskiner. Og de første bakkeplaneringene de gjorde, så var de ikke så veldig gode til å ta mat. Ta vare på matjorda, så der har vi undergrunnsleire i toppjorda. Og det vi ser der, der de fikk jo fosformangel, så det holdt i den jorda. Så den er ikke plantetilgjengelig. Men så er det tilbake igjen til det som Tore Krokstad og Even Løvstad har gjort. De gjorde jo massevis av sånne algetester. Og da hadde de med undergrunnsjord i de algetestene som var med sånn algesuppe fra årungen, altså med blågrønne bakterier. Og de fant at det var tilgjengelig for den, disse algene, bakteriene. Så, jeg, men, så det er noe om de blågrønne algene har ekstra mekanismer for å også utnytte dette, disse her kalsiumfosfatene som du har i den uforvitre leire. Det. Ja, men først må du altså disse blågrønne algene få kontakt med leira. Og da må den vaskes ut, slik at i den, blå, ja. Altså i den blåleira som er nede i bakken, så er det ikke mye blågrønne alger. Nei, altså det er det i den grad de kommer ut via, med erosjon rundt grøftene, men så har jeg også tenkt på dette her med i bekkeerosjon, om man da også kommer litt ned på den uforvitrete leira. Da. Så den kan nok komme ut, særlig i disse her ravineområdene, hvor du, på en måte, den naturlige prosessen er jo å grave i denne leira, så her kan man nok få kanskje noe av dette, disse kalsiumfosfatene. Da. Så det, ja. Bra, takk. Kan sende bak til neste spørsmål stiller. Ja, det er Helga fra vannseksjonen i Miljødirektoratet. Takk til både Jan-Erik og Anne for veldig gode oversiktlige foredrag. Jeg har lyst til å følge opp det spørsmålet som kom fra nettet når det gjaldt økning av fosfortall i jord når du reduserer jordarbeidinga. Jeg tenker jo i min enkle hjerne, så tenker jeg jo ja, da må man bare redusere gjødslinga tilsvarende, sånn at den tilsvarer de fosfortallene som er målt i jorda. Det må jo være løsningen på det, ikke å oppfordre til å rote mer i jorda. Og dessuten, så jo mer du roter i jorda, jo mer blir partiklene fraktet ut i vassdraget. Så det kommer på en måte som en sånn, hva skal jeg si, dempende sak. Men det jeg nå opplever, og har opplevd flere ganger bare de siste par månedene, det er eksempler på at bøndene faktisk ikke gjødsler etter Nibios gjødslingsnormer. Det kom frem både på et seminar på Kjelle, hvor man jobber med grøftavrenning, at de gjødsla allikevel, selv om det var veldig høye fosfortall i jorda, så gjødsla de allikevel med fosfor. Samme har jeg sett nå. Jeg har fått tilsendt to gjødseplaner, eksempler fra et kornbruk og et husdyrbruk nede i Østfold. Også der gjødsler man med mineralgjødsel med fosfor. Så det du snakket om, at redusert gjødsling er veldig viktig, det kan ikke understrekes nok at det er helt essensielt for å få gjort noe med den økende eutrofieringen som vi ser i norske vassdrag. Ja, vi skal kommentere. Ja, viktig at man reduserer fosforgjødslingen når man kan det, med hensyn til jordas fosfortall. Men i forhold til det med redusert jordarbeiding, så er jo de Nibios gjødslingsnormer, de er jo basert på et PL-tall som du på en måte har i hele matjordskiktet. Sånn sett så kan du ikke kanskje basere det på et PL-tall du har i akkurat de øverste centimeterne, for det er på en måte, du trenger på en måte et større jordvolym da, som, til plantevekst. Så
Ja, så det veldig sånn stedsspesifikk om hvor mye man kan redusere fosforgjødslingen. Det jo litt sånn avhengig av de fosfortallene som man har på en måte i utgangspunktet, da, tenker jeg. Noen steder bør man jo gjødsle for å få optimale avlinger. Og så er det jo litt det, du legger jo også plantematerialet på overflaten med sånn redusert jordavvanning. Så du på en måte pumper jo opp fosfor fra jorda og legger det på toppen, så det ja. Yes, nei, men takk. Takk for gode svar. Da sier vi takk til deg, og så skal vi ha et foredrag til før det blir en liten pause. Det er Marianne Beckmann og Jian Yu fra Nivio, som skal snakke mer om ja, jordas fosforstatus. Og ja, takk. Så gi ordet til dere, vær så god. Ja, takk. Ja, vi skal fortsette i jordbruket. Og vi er to som skal holde presentasjon. Jeg og Jian Liu, som tar over etter meg. Vi skal snakke om trender i jordas fosforstatus, altså det her PRL-tallet også, og effekter på avrenning. Og her er det eksempler fra Vestfold og Rogaland. Og jeg skal først si litt enkelt om en utredning vi hadde om Vestfold. Men vi har altså de her fosforstatus i dyrkamark, som er PRL-trallene. Der har vi i Nibio en jorddatabank som vi bruker flittig, og som vi bruker til å si noe om hvor mye fosfor er der faktisk i jordbruket. Og det er basert på jordprøver fra gårdbrukerne. De tar jordprøver, de skal egentlig ta jordprøver fra alle dyrkamark hvert femte til åttende år og analysere og få fosforinnhold som en del av grunnlaget for å få produksjonstilskudd. Og de dataene har vi frem til 2016 fått inn i jorddatabanken. Så det er altså tall fra de øverste 20 centimeterne, som Anne også snakker om. Og det her kart som er presentert her, det viser jo gjennomsnitt av alle jordprøver som er tatt ut i de ulike fylkene. Det er ikke helt oppdatert med hensyn til fylkesgrenser, men det er vanskelig å gjøre. Men vi ser her at på Vestlandet så er det høyere fosfortall i dyrkamark, og det henger sammen med at der er mye husdyr, og forholdet mellom nitrogen og fosfor i husdyr så er sånn at man ofte gir for mye fosfor. Og det ser vi også spesielt i Rogaland, er det veldig høye fosfortall i jorda. Så ser vi også at Vestfold kommer ut som en mørk flekk, og det har ikke med husdyrtettheten å gjøre. Men jeg skal si litt overordnet om Vestfold, bare en oppsummering av det vi har gjort i den utredningen, og så skal Jan gå mer inn i et studie han har gjort i Rogaland. Så i Vestfold så er det noen vann som har vannkvalitetsproblemer. Her er et bilde fra Akersvann med uønsket algevekst. Borrevann er et annet vann som også har store problemer. På grunn av de vannkvalitetsproblemene så har vi hatt et oppdrag fra vannområdene som er finansiert av Miljødirektoratet om eutrofiering av vassdraget i Vestfold. Og der har vi sett på kilder til fosfor. Avløp er jo en ting, så er det jordbruk og andre kilder. Og så har vi også sett på jordbruksdrift, husdyrtetthet, jordas fosforstatus. Altså husdyrtettheten er ganske lav, det kan jeg si med en gang. Så det er ikke den som er det store problemet. Og jordas fosforstatus, vekstfordelingen har vi sett på. Og så har vi sett på om det har endret seg over de siste 20 årene. Og der foreligger så en rapport på de områdene. Og her har vi hatt 10 områder som vi har oppsummert statistikk for. Det var vannområdet Avliverstraget, der var det 2 områder, og så var det 8 områder i Horten-Ladvik. Og det vi så generelt for Vestfold,
alle de her områdene var at fosfortallene, fosforstatus i det øverste matjordlaget var veldig høyt i gjennomsnitt. Så tallene her, jeg vet ikke om dere ser det jo, de varierer fra cirka fra 12 til 20 i gjennomsnittlig fosfortall. Så for å sette det i perspektiv, sånn som den tabellen som Anne også viste, så er jo anbefalt nivå for fosfor i matjordlaget for PRL, det er 5-7 for å få en optimal avling i jordbruket. Og når fosforstatus er over 14, så trenger man ikke å gjødsle til korn og gras. Så her ligger jo mange på et nivå hvor man faktisk ikke trenger å gjødsle til korn og gras. Men så er det det at de har grønnsaksarealer, og på grønnsaksarealene så er det uansett hvilket fosfornivå man har i jorda, så er det anbefalt å gjødsle med fosfor for å få en optimal avling. Men de her områdene her sammen, der henger arealet med poteter og grønnsaker ganske godt sammen med hvor høye fosfortall man har i jorda. Så det for det feltet som ligger nederst, som heter Brunlarnes, der er det 40% poteter og grønnsaksareal. Og dermed så har vi et gjennomsnittlig fosfortall på 20. Og det som Anne også sa, at det har stor betydning for biotilgjengeligheten av fosfor. Så hele problemstillingen med fosforstatus i jorda har jo stor betydning for biotilgjengeligheten av fosfor. Og det som er i det feltet med Brunlarnes er at vi har mye grønnsaker og potet, som man ser på den nederste figur, rundt 40% de siste årene. Og så har der til og med vært en liten økning i jordas i potet- og grønnsaksarealet. Og vi så også på endringer i fosforstatus. Hva skjer hvis vi skal dyrke mer grønnsaker? Vi skal gå over til å spise mer grønnsaker. Hva skal vi? Ja, da må vi dyrke dem et sted. Og skal vi da fortsette å øke jordas fosforstatus? Så vi har sammenlignet to perioder med de dataene som vi har på fosforstatus i jord. Og vi ser her at den første søjlen, er, når det er dobbeltsøjler, så er den første søjlen er den fra den tidligere perioden, og så den andre søjlen fra den senere perioden. Og vi ser, at der er, i seks af områdene, så har faktisk fosforstatus økt. Og det falder sammen med de områder, hvor der har været en økning i potet- og grøntsagsareale. Så er der den der Viksfjord, som har haft en reduktion i fosforstatus, og der har der også været en reduktion i grøntsaks- og potetareale. Så det er det med grøntsaker og potet, det betyr veldig mye for fosforstatus i jorda, og dermed for biotilgjengeligheten af jordbruksavrenning. Vi så jo så også på skiltefordelingen og ser, at at total fosfor så udgør fosfor 72%, eller jordbruket 72% af tilførslerne af fosfor, beregnet med den model, som vi har ud fra statistiske oplysninger om jordbruksdrifter, og vi har fået information om afløb fra kommunene. Og når vi så går over på biotilgængelig fosfor, så er jo jordbruksafrænding noget mindre biotilgængelig, men fortsat er det 56%, altså en betydelig del af det biotilgængelige fosfor år, som kommer fra jordbruket. Og her har vi ikke haft nogen afrændingsmålinger fra jordbruksarealer, som jeg kan sige noget om. Men vi har et eksempel fra Rogaland, som Jan skal præsentere, hvor der er målt afrænding, og vi har fosforstatus i jord. Sorry, I have to speak in English. This is still my first year in Norway. I'm learning Norwegian, but not good yet.
So I will give an example of the results, what we found from a catchment in Rugland. And probably many of you already know that NIBIO is responsible for the long-term agriculture and environmental monitoring program called UVA since 1992. And so basically we are monitoring water quality in more than 10 catchments across Norway. We are monitoring like phosphorus and nitrogen and also pesticides in the at the outlet of each of these catchments, and also within the catchments where we every year we conduct a survey with farmers about their field level management practices. So this information can be used for example, calculating nutrient balance. And also be used to explain what we found about the trend of water quality in the stream. And also we have soil information within the catchments. And these results are from a catchment called Tima in Rugland. And in this catchment, the nutrient is really dominated by livestock production. And I would say in the Norwegian context, the livestock production is quite intensive. And this pie chart shows the nutrient inputs in this catchment in terms of fertilizer, phosphorus applications, and manure applications, and livestock grazing. And you can see that the sum of livestock grazing and manure application account for about 90% of the total phosphorus input to this catchment. Here is a summary of the phosphorus balance by year. Like for the, we have data about, I think about 25 years maybe. And but here I'm just showing the data from 20 years. Basically it shows that the phosphorus balance, which is calculated for this calculation, we have two steps. So first we calculated the field level phosphorus balance. So that is based on the total phosphorus input in mineral fertilizer, manure, and livestock grazing, and minus the total phosphorus output, which is the crop harvest of phosphorus, and also the phosphorus removal by grazing. And then after we calculated the phosphorus balance for every field, and then we used the area-weighted phosphorus balance for the whole catchment. And the results are showing in this line graph. And basically, it showed that the phosphorus balance was always positive for this catchment across these 20 years. And it tended to decrease in recent years, but it still is above zero, so which means there's still positive. And this result was supported by some other studies conducted in this region, which all showed there is a phosphorus surplus problem in this region. At the outlet of the catchment, we found that in recent years, total phosphorus losses in the stream water has increased significantly. So for the proportion of dissolved reactive phosphorus in the total phosphorus, it varied a lot between years, from about 15% to about 55%. And this dissolved reactive phosphorus is the most biological available form of phosphorus. Looked at more in detail about this dissolved reactive phosphorus to see its trend and why
it has why and what factors have influenced the trend, and we calculated the flow weighted mean annual mean concentration of dissolved reactive phosphorus. So this is the you can think of it as the mean concentration of phosphorus for the total amount of flow for each year. Again, it showed that this mean dissolved reactive phosphorus concentration increased significantly over the 20 years for this catchment. This mean concentration was significantly correlated with the cumulative soil phosphorus balance. And I will explain a little bit about what is this cumulative soil phosphorus balance. So come back to this graph I showed earlier. This is the graph on the left is the annual phosphorus balance. But this cumulative phosphorus surplus or phosphorus balance is the when we add up the phosphorus balance, whether it's positive or negative. In this case, it's all positive, and then sum them up for all the years. So, for example, in year 2010, for example, then the cumulative phosphorus balance is the sum of phosphorus balance for all the years since 1995 to 2010. And we can see that for the annual phosphorus balance, it was not big difference. And it has decreased in recent years, but this cumulative phosphorus balance actually it has continued to increase. So this shows that the cumulative soil phosphorus balance or soil phosphorus surplus for this catchment is more important than the annual phosphorus balance, because the phosphorus from the previous years are still affecting the phosphorus losses that is happening today. And we also look at more into details, what is going on at the daily and monthly level about the phosphorus loss patterns. And here, I just want to show the monthly trend. And so basically, for each month, this bar shows the average of the 20 years of the across the whole monitoring program. And it showed that for this catchment, 40% of the precipitation occurred in from March to August, when this is defined as the growing season, because this is the season where the grass grew most actively, and they were it is harvested to and used to feed animals. 60% of the precipitation occurred in from September to February, but during this period, there's low temperature and the grass doesn't grow actively, and so the evapotranspiration is low, so there's a bigger water surplus. So in the end, it's about 75% of the annual runoff occurs in this season. And we also look at the phosphorus input and the phosphorus losses in these different months. And basically, it showed that during the non-growing season, there was almost no phosphorus input, but actually the 70% of the phosphorus losses occurred during this season from September to February, partially because there was a bigger water surplus in this season, but also it indicates that even though the manure is well managed
during the green season. Still, there's a big phosphorus losses during the non-green season. That's because there's still a lot of phosphorus in the soil. And this also indicates that this legacy phosphorus in the soil should be reduced so that we could reduce the phosphorus losses in the non-green season. And here are some main conclusions. I will leave to Mariana to speak. Konklusjonen fra de to områdene at i Vestfold så har vi høye fosfortall på grunn av dyrking av poteter og grønnsaker, og det har vært en økning i fosforstatus i 6 av 10 av de områdene vi har sett på. Og jordbruksarealene de bidrar med 56% av det biotilgjengelige fosfort. Også for Rogaland, hvor det er husdyr og husdyrgjødsel, som er den store fosfortilførselen, så viste totalt fosfortap en økning de siste årene for det nedbørfeltet vi har studert. Og løst fosfat, den mest biotilgjengelige fosforformen, utgjorde 16-55% av det årlige fosfortapet. Vannføringsvei til årlige gjennomsnittskonsentrasjoner av løst fosfat viste signifikant sammenheng med akkumulert fosforoverskudd i jorda. Og akkumulert fosforoverskudd i jorda økte med tiden på tross av nedgang i årlig fosforbalanse. Fordi det fortsatt er for mye fosfor i forhold til avlingen. 70% av det årlige tap av løst fosfat skjedde i perioden september til februar, når det var lite i postranspirasjon og planteopptaket var lavt. Så en reduksjon i jordas fosforlager ser ut til å være det viktigste for å redusere tap av løst fosfat, og dermed tap av biotilgjengelig fosfor. Okay, thanks a lot for very interesting presentations. So there's one question from the web, and there's one person asking. You were talking about increased losses of phosphorus. Do you also know anything about nitrogen losses, if they have increased in the same way, or wasn't that something you studied here? Nitrogen. I haven't looked at the nitrogen for this catchment, but. Also think there's also nitrogen surplus, right? Maybe Mariana can. Yeah, I don't remember whether this has increased in Timmerbecken. It has increased, the nitrogen losses has increased in some of our catchments. Mm. I'm not quite sure whether it was in Timmerbecken as well. Yeah. Okay. Any questions from the room? Yes, one. Ja, det er fukt igjen fra Niva. Takk igjen for et godt foredrag. Jeg var lurt på hva som er galt med Vestfold. Fordi hvorfor er det så høye verdier der når de ikke har så mye gjødsling fra husdyr? Og du skriver at, eller du sier at det er på grunn av dyrking av potet og grønnsaker. Jeg lurer, fordi Vestfold ligger jo stort sett under marin grense, så det er høye fosforverdier der naturlig. Når du har sånn gjennomsnitt av fylker, så får du liksom helt opp til fjellet veldig ofte, mens Vestfold ligger kun nede i landbruksområdet. Så det er liksom, jeg synes det er naturlig å tenke at det er høye fosforverdier i jord, fordi det stort sett er landbruk under marin grense der. Kan du kommentere litt på det? Altså, fordi er det virkelig sånn at de høye verdiene i Vestfold er fordi de dyrker poteter og grønnsaker der, eller er det sånn at de dyrker poteter og grønnsaker der fordi det er under marin grense og gode forhold med høye verdier av fosfor? Altså, naturlig høye verdier av fosfor på leire er ikke på det nivået som 20 PRL. Det er fordi de gjødsler med et stort overskudd. For å være sikker på at ikke, altså avlingene i grønnsaker og potet er så kostbare at det er gjødsler litt ekstra for å sikre at det ikke blir noen mangelsymptomer eller noe. Ja, det skal ikke være noe underskudd. Men altså, når du så tallet fra Anne Falk, så var de oppi der? I leira. Det var jo høye PAL-tall. I undergrunnsår,
Ja, det er ikke vanlig at det er, i andre områder som vi har studert i, vi har sett på gjennomsnitt for Østfold og sånn, der er det også høyt, men det er nede i 10-12 kanskje, ja. I matjordlaget. Ja. Grønnsakene og potetene dyrkes vel ofte i lettere jordarter på jord. Ja, ja. Mm. Ja, og der er det jo ikke, det er ikke leire, og der er det ikke, selv om du sier under marin grense, det er ikke, de dyrker det ikke på leire. Nei. Potet i hvert fall, ikke grønnsaker heller. Nettopp. Ja, ja, takk. Ok, nei, takk. Det er et spørsmål til her før vi nærmer oss pausen. Ja, kanskje du kan sende bakover til Helga. Ja, det er Helga igjen. Siden jeg har vært med på å finansiere noe av den første undersøkelsen, og siden det lå litt sånn i det spørsmålet fra Rolf Fugt, så var det litt med å ta at noen av fylkene går høyt i fjell, så helt ned til kysten, mens andre bare er i visse områder, så handler jo disse dataene, det er jo kun jordbruksarealene. Og de har jo vært oppgjødsla over alle år. Og så var jo Marianne litt inn på det med forskjellene på Østfold, som er egentlig et veldig likt fylke som Vestfold, men der er det jo ikke på noen måte så mye dyrking av grønnsaker. Det er mer et typisk kornfylke. Akershus er mer blanding, så bare sånn at vi får rydda litt opp i det. Og så var jo Anne inn på det med at det er mer sandavsetninger i Vestfold. Og det er jo ofte der man dyrker poteter og grønnsaker. Men det som på en måte er litt viktig i forbindelse med dette foredraget, det er jo både den økningen som dere har dokumentert, kanskje særlig i Vestfold, men det samme ser vi på Hadeland, vi ser det i nedbørfeltene rundt Mjøsa, at det har vært en økning av fosforstatus i jord, hvis man sammenligner de to periodene. Og det er faktisk ganske alvorlig med tanke på eutrofien. For det er en av de viktige faktorene som sannsynligvis er med på å styre eutrofien. Og i Vestfold, så den undersøkelsen til NIVA som har vært presentert i Vannforeningen og andre steder, Anne Lykke og Jan-Erik var vel også med på den. Så for Vestfold så er det faktisk nesten ikke mulig å se noe forbedring i innsjøene der. Snarere tvert imot så går de i negativ retning. Så jeg hadde bare lyst til å nevne det, at vi får ikke løst eutrofiproblemene hvis ikke vi får ned fosforgjødslinga, og det synes jeg egentlig at de to foredragene har vist veldig tydelig. Takk skal du ha. Da tenker jeg vi tar en pause frem til 13.35. Da er vi tilbake her med neste foredrag. Så da gir jeg ordet til deg, Rolf. Ja, som ble sagt, jeg heter Rolf Fugt, er professor i biogeokjemi og sjefsforsker på NIVA, Norsk Institutt for Vannforskning. Jeg har fått lov å komme hit i dag for å snakke om resultatene vi hadde fra et stort tverrfaglig forskningsprosjekt, Eutropia, der vi studerte effektene av miljøendringer på tilgjengeligheten av fosfat. Og utgangspunktet for det prosjektet var at miljømyndighetene ofte sliter med at effektene av dyre tiltak mot eutrofiering tilsynelatende har liten effekt. Og det er klart at det store lagret av fosfor i jorda, men også i sedimentene i innsjøene, er buffrer eventuelle tiltak man måtte ha for å redusere nivåene av fosfor. Samtidig så er det klart at sanering av kloakkanlegg, redusert gjødsling og reduksjon av jorderosjon burde helt klart gi en umiddelbar effekt i flukser av næringssalter. Så det jeg håper å kunne klare å formidle til dere i dag er årsaken til at man noen ganger allikevel ikke ser slike endringer.
hovedutfordringen med vannkvaliteten i landbruksområder er eutrofiering med påfølgende algevekst. Og dette skyldes, som jeg allerede nevnt, vanligvis for store tilførsler av fosfat som en begrensende faktor for algeveksten. Området vi har sett på heter da Vestre Vansjø, ligger i Morsavassdraget, og dette vassdraget har fått veldig mye oppmerksomhet på grunn av årlige algeoppblomstringer. Og innsjøen er helt klart påvirket av landbruket, men allikevel utgjør den kun 15% av nedbørsfeltet som vi ser i det mørke grønne på kartet her. Som er altså da dominert av det mørke grønne som er skogen. Det gule er landbruksområdene, som er for det meste sentrert rundt Vestre Vansjø. Problemet forvaltningen slet med var at tiltakene i Vansjø til sydenlatene hadde liten effekt. Det ble brukt mye midler de siste 40 årene på tiltak for å redusere totalfosforkonsentrasjonen i vassdraget. Men det er mange faktorer, men som vi kan se fra figuren til høyre, tilfredsstiller fremdeles ikke nivåene av fosfor miljømålene. Det har i grunnen ikke skjedd så veldig mye med totalfosfornivåene. De går opp og ned, men om det er noen trend, så er det en økning i Storefjorden. Det er i hvert fall ikke noen klar nedgang, på tross av at man har hatt omfattende tiltak for å redusere fosforutslippene til innsjøen. Og for bøndene som har virkelig stått på og gjort det de kan for å få ned fosforutslippene, så har dette vært lite tilfredsstillende. De har blitt litt desillusjonerte av det hele, og viljen til å fortsette med tiltak har blitt redusert, og det oppfatter man når man snakker med bøndene, at nå må disse forskerne begynne å peke på noe andre, for nå har vi gjort alt det vi kan, og likevel så er det ille. Så nå må dere begynne å peke på noen andre, ikke bare på oss. Og det er da grunnlaget å se litt nærmere på hva er det som foregår. Så viljene blant bøndene til å fortsette med tiltak og gjøre nye tiltak som er nødvendige, er svekket på grunn av det de har gjort tilsynelatende har hatt liten effekt. Så det var litt på en måte bakteppet for dette her. Og som en kjemiker, og ikke minst biogeokjemiker, så tenker jeg at miljøkompetanse, det er nøkkelen til kollektiv handling. Ja, de har gjort alt man har, tenker kan gjøres, i hvert fall i første omgang, nemlig kloaksanering, redusert gjødsling, ingen høstpløying. De har anlagt brede buffersoner rundt arealen deres, og de har laget fangdammer for å fange opp næringssaltene. Og bøndene motiveres nå til å fortsette å gjøre tiltak og i tillegg intensivere innsatsen for å bli med på mer suboptimale tiltak. Og økt kunnskap om hvorfor tiltak så langt har hatt liten effekt er derfor nødvendig for å få til en slik videre innsats. Og da må vi se på hva det er som foregår. Og det første man må da se på, det er hva er det som er kildene til fosfat. Og det har blitt snakket litt om allerede. Og det varierer selvfølgelig fra sted til sted. Før vi begynte, så var det heldigvis noen som hadde gjort en undersøkelse. Blankenberg et al. Hadde allerede studert det og funnet ut at cirka halvparten av fosforet til Vansjø, det kom fra landbruket. 48%. Og denne transporten fra landbruket av fosfor, den skjer hovedsakelig som absorbert til silt og leire, som også har vært snakket om litt allerede i dag. Men interessant også er at ca. 40%, det som er vist til litt i blålila her, av fosfortilførslene er fra det naturlige miljøet, som en slags bakgrunnstilstrømning. Og dette er hovedsakelig i form av bundet løst organisk materiale, dissolved organic phosphorus.
Så, eller ja, DNOMP kan det også refereres til. Så. Og hvis vi ser på hva det er som er drivere på disse fosforfluksene, så er det klart at det er en rekke faktorer som påvirker det. En viktig faktor er klima, endring i klima. Og går vi inn på Metno sine sider og ser på litt værstatistikk, eller klimastatistikk, over de siste ja, 100 år, så ser vi at det har vært en økning i mengde nedbør de siste 27 årene. Så det har vært en over normalen mellom 1991 og 2020 de siste 27 årene. Og spesielt legg merke til den toppen i 2011, for den vil jeg komme litt tilbake til. Og mengde nedbør har økt og stort sett ligget over normen de siste 27 årene. Og det gir mer overflateavrenning, det gir mer flom, og det gir mer det vi kaller vassjuk jord. Så jeg snakker litt om hver av de. Først er det, som også Anne viste, veldig store lagre av fosfor i pløysjiktet, i det øvre matjordslaget i landbruksjorda. Det er også store lagre av fosfor i skogbunnen, øverste sjiktet. Og jeg vet ikke om jeg kan få den her til å virke. Nei, jeg klarer ikke det. Nei. Men da må jeg få den tilbake en sånn. Men hvis man ser da til figuren til høyre, så ser vi forskjellige jordprofiler i forskjellige typer terreng, bakketopp, dalside og dalbunn og myr i skogen. Og den øverste kolonnen, den er da i skogbunnen, det organiske skogbunnen. Og her ser vi store høye nivåer i alle profilene i skogbunnen. Vi ser også da i figuren til venstre de høye verdiene som også er vist av Anfald Øygaard i landbruksjord. Og disse store mengdene med fosfat i dette pløysjiktet og i skogbunnen, kombinert med økt overflateavrenning, gir økt erosjon av partikkelbundet fosfor fra landbruket og økt utvaskning av organisk bundet fosfat, DOP eller DNOP, fra skogbunnen. Og derfor ser vi ofte en sammenheng mellom avrenning, mengde avrenning og mengden total fosfor. Dette er i en bekk som heter Hugenesbekken. Økt flom har også en effekt, og da går vi tilbake til... Nei, det var flommen i 2000 som jeg skulle se på. Som førte til spesielt store tilførsler av fosfor til vannsjøen. Hvorfor det? Dette er noen data fra Skarbøvik et al. I 2017 som viser det. Og en av grunnene er litt dette her som Anne snakket om med rollen til jern. For når man får vassjuk jord, får man reduserende forhold, og jernet blir redusert fra treverdig til toverdig, og treverdig jern har en stor evne til å holde på fosfor, men gråjern eller redusert jern har mye mindre evne. Så og jordsmonnet rundt vannsjø har et høyt jerninnhold. Og denne fosforen, treverdige fosforen, den binder altså, nei, treverdige jernet, binder fosforen. I vassjuk jord så reduseres den til toverdig, og dette reduserer altså jordsmonnets evne til å holde på fosfat, som dermed vaskes ut. Og dette kan være en viktig årsak til økt utvaskning av biotilgjengelig fosfat etter flommen. En annen viktig driver på fosfat er nedgangen i sur nedbør. Og hva er det som er sammenhengen mellom nedgang i sur nedbør og økning i fosfat? Vel, sulfat, som var den dominerende anionet i survann i Sør- og Øst-Norge, er faktisk redusert med 80%. Det er ganske formidabelt hva vi har fått til av reduksjon i sur nedbør. Så det er kjempefint. Og dette har ført til nettopp det vi ønsket, nemlig å bli kvitt denne labile aluminiumet, som jo drepte laks og ørret i våre vassdrag.
Den redusert til en tredjedel I gjennomsnitt, men også nesten forsvunnet helt I mange vann- og vassdrag. Og hvorfor snakker jeg om det? Jo, fordi aluminium et veldig sterkt fellingsreagens for fosfor. Det brukes veldig aktivt I kloakkrenseanlegg, og man bruker også I veldig eutrofe vann, I grunne eutrofe vann, for å bli kvitt fosfor. For aluminium binder seg til fosforet og felles veldig sterkt som aluminiumfosfat. Og hvis vi ser på sånn typiske vassdrag, så begynner de jo vanligvis øverst I et skogområde. Og så renner de ned, ofte gjennom landbruksområder, før de renner ut I en innsjø. Og det som greia, at I surnedbørtida så inneholdt denne skogsbekken som rant ut høye konsentrasjoner av aluminium. Vi snakker om mikrogram, men vi snakker også om mikrogram fosfor. Og denne aluminiumet, det rant da ned I landbruksområder, hvor den blandet seg med avrenningen fra landbruket, som hadde en høyere pH, og dermed så fylte aluminium ut som aluminiumhydroksid. Og det gjør at den drar med seg fosfaten ut av vannet, og gjør at man da har fått til en effektiv renseprosess av fosfaten I sur nedbørtida. Den var jo nå blitt kvitt, slik at denne renseeffekten nå blitt borte med at vi har klart å løse problemet med sur nedbør. En annen viktig faktor med nedgang I sur nedbør at vi har fått en økning I løst naturlig organisk materiale. Dissolved natural organic matter. Det faktisk mer enn dobla I mange av våre ferskvann I Sør-Norge. Og her ser vi da noen gjennomsnittsfigurer fra vann I Øst-Norge. Og en av de morsomme tingene med å begynne å jobbe på NIVA, jeg har bare jobbet der I halvannet år, det at man får skrive nettopp sånne rapporter fra overvåkningen, slik at man kan altså referere til seg selv når man viser dette her. Jeg har brukt disse dataene I nesten 20 år, og da har jeg måttet referere til andre. Nå kan jeg referere til meg selv når jeg henviser disse dataene. Det litt morsomt. Ja, så man har hatt en økning I THC. Og hvorfor det viktig? Jo, fordi, som Anne var litt inne på, transport av fosfor fra naturlige områder, det ikke lett, fordi fosforen holdt tilbake I jordsmonnet og tas veldig fort opp av planter. Og skal den klare å stikke av, skal den klare å stikke av nedover I bakken eller ut I vann og vassdrag, så må den være skjult for plantene og for jorda, og dermed og det den I en form av organisk materiale. Slik at den naturlige transporten av fosfor ut I vassdrag I form av løst organisk materiale. Det transportmekanismen. Og når den har doblet seg, så det klart at det har ført til en økning også av bakgrunnstilstrømningen av fosfor ut I vassdragene. Her bare noen figurer som viser denne økningen også. Rundt, dette altså til venstre, en rekke grafer som viser økning I farge, som et mål for mengde organisk materiale I vannkilder til vannverk rundt Oslo. Så dette noe vi ser overalt, at det vært en økning I mengde organisk materiale. Og så vil jeg si noen ord om målingen av fosfat. Trandvik, du var litt inne på det. Det ikke lett, spesielt I innsjøer. Og de lave fordi de blir beita på. Og så må man tenke litt, når vi egentlig ute og tar vannprøver? Jo, selvfølgelig vi ute og tar vannprøver om dagen. Men om dagen så jo alt fosfor assimilert av algene. Om natten så blir det frigjort ved at det netto respirasjon, men om dagen så det netto opptak gjennom fotosyntesen. Så det klart at da nivåene lave, men det altså døgnlige svingninger I nivåene. I tillegg I sånne vann som vannsjø, som store og grunne, så virker de som store fotoreaktortanker. Organisk materiale blir fotonedbrutt, fotobleket kan man si, og mineralisert. Og det, men om dagen, når det sollys som mineraliserer dette her, så vil det frigjorte fosfatet, det vil fort bli tatt opp av alger. Så hvordan I all verden skal vi klare å måle tilgjengelig fosfor?
En måte som vi har jobbet litt med å bruke passive prøvetakere, som jeg vil slå et slag for. Diffuse gradient and thin films er det det refereres til. Og de virker på en måte som alger. De står der og tar opp fosfor når det tilgjengelig som en alge, og gir da et bedre mål. Det nesten litt sånn å si noe om hvor mye gress tilgjengelig for sauer ut på beite ved å måle høyden på gresset. Det klart at det lavt så lenge de ute og beiter, men og det, så det omsetningen vi ute etter, og da DGT en måte å gjøre dette her på. Og bruker vi DGT og måler da tilgjengelig fosfat i forskjellige nivåer i innsjøen, så vil du se at det er faktisk en mer tilgjengelig fosfat i de øvrige vannlag, på grunn av at det er en større omsetning. Det brytes ned, og det tas opp mye raskere enn lengre ned. Når det gjelder organisk materiale, så vil jeg bare også til slutt komme med en liten sånn advarsel. At det er veldig mange faktorer som påvirker økningen i organisk materiale. Jeg har nevnt sur nedbør, det er klimaendringer, det er endringer i arealbruk, det er også økt CO2 i atmosfæren og akkumulering av reaktivt nitrogen. Og gjennom en hel rekke forskjellige mekanismer så fører alle disse her til en økning i løst organisk materiale, som da også tar med seg organisk fosfor ut i bekken. Så en oppsummering. Mer nedbør og mildere vintre. Det har ført til mer overflateavrenning, som har vasket ut fosfor fra toppjord, rik på fosfat. Så dette har ført til en økt utvaskning av fosfat, og nedgangen i sur nedbør har ført til en viktig fyllingsreagens for fosfatet er blitt borte, og en økt bakgrunnstilstrømning av fosfat bundet til løst naturlig organisk materiale, dissolved organic phosphorus. Så en hypotese vi har, det er at uten de tiltakene som har blitt gjennomført i vannsjø, så hadde vannkvaliteten i dag faktisk vært mye verre. Det at vi ikke ser en endring i vannkvaliteten, er jo nettopp på grunn av de tiltakene som er gjennomført. Fordi man har mistet sur nedbør, og man har fått økt avrenning, og man har fått alle disse andre faktorene som har økt utvaskningen av fosfor inn i vassdraget, så vil man jo forventet å sette en mye verre situasjon der i dag enn det vi faktisk ser. Så dette er en viktig informasjon til bøndene, for at de skal fortsette sitt gode arbeid med å redusere fosforutlekkingen. Men når det sagt, er dette hele og fulle svaret på hva det som styrer fosfor? Selvfølgelig ikke. Og det varierer fra felt til felt, men det er et brikk i puslespillet som jeg synes er viktig å ha med seg. Fordi det er ofte slik at et hvert tiltak vi gjør for å bedre miljøet, har ofte sideeffekter. Og vi må bli flinkere til å vurdere totaleffekten av tiltak. Ikke fordi vi for eksempel ikke burde ha redusert sur nedbør. Det burde vi jo selvfølgelig. Men vi må vite om de negative sideeffektene, slik at vi kan ta tiltak for å bøte på også disse. Eller kan man velge andre tiltak som kanskje har tilsvarende effekt, men ikke de samme negative sideeffektene. Ja. Det var det jeg hadde tenkt å si. Det var veldig spennende. Det er nye perspektiver. Er det noen i salen som har noen spørsmål? Marianne? Good. Vær så god. Takk, det er Marianne Beckmann fra Bio. Jeg synes det er spennende å høre om mosse fra en kjemiker. Og det er mulig at du har rett i at det er noe med det med sur nedbør. Jeg kunne tenkt bare å høre om du har om du har noen studier på mindre skala effekten av sur nedbør og redusert sur nedbør på fosforutlekking. Om det andre spørsmålet jeg har, det er, eller kommentaren, det er premissen for det med at bøndene ser at det ikke nytter med tiltakene.
Og det tror jeg er litt feil, fordi at det ikke gir bedre vannkvalitet i innsjøen er en ting, og det er en masse prosesser som skjer. Men det vi har funnet er jo en nedadgående trend i fosfor i både Hubbelelva og Krokstadelva og Hyggenesbekken. Så vi har, eller var det Gytus? Hyggenesbekken var det. Ja, men altså, så vi har resultater som viser der hvor jordbruket tilfører fosfor, at der har det vært en nedgang. Gode spørsmål. Takk skal du ha, Marianne. Rolf, still deg gjerne litt nedpå der, så kommer du med på kamera. Ok, ja. Jeg bare hører litt dårlig, så jeg må liksom høre spørsmålet. Til det første spørsmålet, om vi har noen småskala forsøk for å vise det der. Nei, Marianne, vi har ikke det. Men, og det er fordi prosjektet er slutt, og vi hadde ikke mer penger igjen. Men det jeg lener meg på er jo kjemien. Og det er jo ganske klart at hvis man bare gjør en veldig grov beregning, den mengden aluminium som var i den bekken ned fra, i sur nedbørtida, og den mengden fosfor som man har, så er det tilsvarende mengder. Og når man ser på effekten av aluminium, og det har man jo mange eksempler på, som jeg nevnte med kloakkondensanlegg og så videre, så er det veldig effektivt, det er nesten 1-1 forhold i forhold til felling av fosfor. Så sånn sett, men vi skulle gjerne ha gjort noen blandforsøk og så videre, og vi begynte å prøve og så videre, og gjorde noe med AST-studier og sånt. Men det er ikke noe som jeg tenker jeg vil presentere. Fordi noe, ja. det er mange faktorer, men at det har en effekt, det er helt, helt klart. Og så er det et spørsmål, eller din kommentar angående bøndene. Og, altså, jeg baserer det på den kontakten jeg hadde med bøndene når jeg var der og snakket med dem, og de var frustrerte. Det var det jeg opplevde. Og som de sa til meg, altså, de var ikke bønder fordi de skulle tjene seg rike. De var bønder fordi de var glad i naturen, og de ville ta vare på naturen. Og de ville ikke bli beskyldt for å ødelegge naturen. Og det, også i tillegg så var det jo, Vansjø er jo vannkilden til naboen deres som bor i Moss. Og det er jo ikke så kjekt å bli beskyldt for å tisse i brønnen til naboen. Så dette likte de ikke. Men når de da opplevde at de gjorde alt vi ble anbefalt at de skulle gjøre, og likevel så ble ikke Vansjø spesielt mye bedre, ja, så ble de litt desillusjonerte av det. Og så sier du at det finnes eksempler på direkte vannføring fra forskjellige kilder, og de viser nedgang. Og det er klart, det er som jeg sier, altså sanering av kloakkrenseanlegg og disse tiltakene, vi vet jo at de har en effekt. Hvorfor ser vi da ikke den samme effekten på totalkonsentrasjonene i Vansjø? Hvorfor går de bare opp og ned og ikke rett ned? Det er liksom det store bildet. Og det er den jeg snakker om. At, ikke sant? Men det er mange faktorer. Det er veldig komplisert. Det er som Anne sa, det er ikke lett dette her. Men at nedgangen i sur nedbør har hatt en effekt. Ja, hvorfor skulle den ikke det? Den har hatt en formidabel effekt på så mye annet. Hvorfor skulle den ikke ha noe effekt på fosfor? Vi ser jo at den har ført til en dobling av organisk materiale med noen andre faktorer som også har påvirket det. Men at den har en effekt, ja, du kan bare se på kjemien der, og hva aluminium brukes til for å akseptere at aluminium har en fellende effekt på fosfat. Anne Falk? Ja. Ja, det er Anne Falk Jøgaard fra forsker ved NIBIO. Jeg vil fortsette litt på det aluminiumsporet, for du har jo nevnt dette her for noen år siden, og så jeg har lurt litt på det, at det med at du får, eller at man tidligere hadde større aluminiumsavrenning fra skogen enn det vi har nå. Og da lurer jeg på, altså den effekten, vil ikke den være liksom helt opp i jordbruksvassdraget, at du får felt ut det aluminiumet egentlig med en gang den møter høyere pH-vann fra jordbruket. Sånn at den effekten kan du ha liksom høyt oppe i vassdraget når skog møter jordbruk, men når du kommer lenger ned, så er vel egentlig den aluminiumseffekten borte. Fordi det på en måte den eventuelt utfellingen, den har allerede skjedd når skogsvannet møtte jordbruksvannet. Det jeg forsøkte å skissere er at det er ikke aluminium som reagerer med fosfatet og felles ut. Det er aluminium som reagerer med en høyere pH, danner aluminiumhydroksid, som drar med seg fosfatet. Det er sånn den virker. Og så skjer en modningsprosess i sedimentene, hvor det dannes aluminiumsfosfat.
Slik at den prosessen som skjer i bekken, det er en mye saktere prosess. Hvor først aluminium felles ut, og så går det, er det kollodialt i løsning, og absorberer fosfor. Dette vet vi ganske mye om, fordi det er nøye studert i kloakrensanlegg. Derfor så har vi sånne forskjellige oppholdstanker og så videre for å få den reaksjonen til å skje over tid før den går og gjennom filtreringer og så videre. Men at under optimale forhold som man har i kloakrensanlegg, så går dette her relativt fort. Men det er klart at i en bekk, dette har jeg ikke data på, men man kan jo tenke seg at det er kollodialt materiale som fraktes nedover, det sedimenteres ikke, og den vil absorbere fosfat. Det er det man har sett. Dette aluminiumhydroksidet, utfelt aluminiumhydroksidet. Og vi kjemikere, vi liker å tenke likevekt, men en kjensgjerning er at kinetikk er ganske viktig, og det du snakker om her er kinetikken i disse prosessene, og hvor raske disse prosessene er egentlig lite kjent, og det er veldig avhengig av temperatur og en hel rekke andre faktorer. Slik at det er vanskelig å svare, gi deg et godt svar på, men det er noe å se på. Jeg skulle ønske at vi hadde noen midler til å studere dette nærmere, fordi det hadde vært interessant å vite mer om den effekten. Men det er klart, dette er yesterday's news, altså Sur Nedbør er borte, og er det da viktig å bruke mer tid og penger på det. Men jeg tenker at det er viktig å vite at mye av de tiltakene som har vært innført rundt omkring kan ha hatt en effekt, selv om vi ikke ser det. Det er på en måte budskapet i dag. Yes, bra. Fint. Da tror jeg vi går videre i programmet. Neste mann ut er Christian Fogelsang fra NIVA. Så skal vi litt mer over på avløpssiden. Så da gir jeg ordet til deg, Christian. Takk for det. Det kan være faktisk at jeg har et lite svar på det spørsmålet som alle sitter med nå. Nettopp om hvorfor fosforen fortsatt befinner seg i vannsjø. Jeg har jobbet ganske mye med nitrogen i de senere årene. Ganske lite med fosfor, men jeg har takket ja til dette foredraget, dette fordi jeg har lyst til å sette meg litt mer inn i det. Og så er det også sånn at når jeg ga titlen på dette foredraget, så før jeg på en måte hadde begynt å tenke helt gjennom hva jeg har tenkt å legge fram. Så det jeg skal presentere nå, det handler ikke så veldig mye om små og mellomstore renseanlegg. Det handler mer om renseanlegg generelt. Og så er det en annen ting også, at som titlen min sier, altså fosfor er en ressurs på avveie, og i stedet for å kanskje fokusere på utslippene, så tenker jeg å fokusere kanskje enda mer på tapene av fosfor. Så det jeg har tenkt å kort si, eller snakke om her, det er først da behovet for å redusere tapene eller da utslippene av fosfor. Se litt om biotilgjengeligheten til fosforen, og hvor store mengder det er av den. Og så se hvor mye er det vi henter ut, og hvor mye er det faktisk som tapes. Behovet er jo på en måte, kan vi dele inn i to ting. Som vi vet, fosfor, det er en begrenset, men også livsviktig ressurs. Og det er vel en figur som veldig mange har sett i ulike valører. Det som er viktig å legge merke til, det er jo da at denne fosforpiken man snakker om, den kommer ganske kjapt. Man vet det er stor diskusjon om når, men den kommer ganske fort. Og det her er altså da fosfatstein, altså det som er hovedkilden av den fosforen vi bruker i all hovedsak. En annen viktig ting, det er jo at veldig mange av disse ressursene befinner seg i land som vi ikke helt kan være sikre på at vi klarer å fordele disse fosforressursene på en god måte i fremtiden. Det er også sånn at fosforen den brukes stort sett bare én gang. Og det gjør vi også da gjennom mineralgjødsel. Mineralgjødselbruken i norsk jordbruk i 2018, så var det siste året med en stor undersøkelse, så var det ca. 8,5 tusen tonn som ble brukt.
som man fant ut av. Men så har vi også disse miljøeffektene da. Det handler om algevekst. Allerede nevnt jo disse her cyanobakteriene som produserer toksiner som kan skape store problemer. Bare annet for drikkevann, badevann og så videre. Og så er det jo da noe som dere i hvert fall har snakket om nå, det er denne eutrofieringen, altså oksygensvikten ut i resipienten. Jeg skal ikke si så veldig mye om den, men jeg har lyst til å bare sette det litt i et sånn renseanleggsperspektiv også. Fra renseanleggen så de slipper ut mye annet enn fosfor. De slipper ut av organisk stoff, ammonium, nitrat og fosfat, og alle disse kan bidra til et oksygenforbruk ute i resipienten. Og det er på grunn av bakteriell oksidasjon. Det er den bakterielle oksidasjonen som gjør at du får et forbruk. Primært. Organisk stoff brytes ned, og du har, som har vært veldig mye fokus på i en stund nå, utslipp av nitrogen. Da er det ammonium som fører, med nitrifikasjon av ammonium, som fører til oksygenforbruk. Men så har du disse algene da, som lever på nitrogenkilder, både ammonium og nitrat, og de lever på fosfat. Og det gir en sekundær belastning. Når disse algene dør, faller ned til bunnen, og så blir det brutt ned av bakterier. Som fører da til et videre... Og det bidraget der kan være veldig stort. Det som også er viktig å være klar over, det er at det man i hvert fall... Sånn generelt så antar man, eller så har man indikasjoner på, at ferskvannsalger er veldig mye mer fosfatgjerrige enn marine alger. Noe som gjør at for hvert kilo med fosfat du slipper ut i en ferskvannsrecipient, så får du veldig mye mer alger enn det du får i marint miljø. Så, men over til biotilgjengeligheten til fosfor. Denne tabellen her, den viser resultatene fra en svensk studie som ble gjort på begynnelsen av 2000-tallet, og denne her urvaremodellen for å modellere, de prøvde å modellere hvordan man skulle, altså det er egentlig en avløpsmodell som igjen skulle brukes til å finne ut hvordan man best skal kunne bruke fosforressursene og andre ressurser du har i avløpsvann. Hvis dere ser, totalt fosfor her, dette her, tallene her, det er gram fosfor per person, per person per dag. Og samlet total fosfor er på 2,08, står det her. I norsk dimensjoneringspraksis så er det veldig vanlig å bruke 1,6, altså noe lavere. Hva som er riktigst er litt vanskelig å vite, men det som i hvert fall er altså sannsynligvis så er tallene for urin, fekalier, er nok relativt riktig. Tallet for gråvann på 0,68, den er jo da også veldig avhengig av fosfat i vaskemidler, som til en viss grad kanskje har gått ned. Selv om vi har i Norge så har vi brukt denne dimensjoneringskriteriet på 1,6 gram per person per dag ganske lenge. Urin, der er det stort sett fosfat. Men så er det noen utfellinger, noen uorganiske utfellinger, som kommer like etter at det har gått ut på ledningsnettet, og dette er sannsynligvis ganske, ganske uorganiske utfellinger. I fekalier og gråvann så er det enda mer som er bundet opp i partikler. Dette er altså kalsiumfosfat. Sannsynligvis, altså, det finnes tre hovedgrupper av kalsiumfosfater. Du har den tertiære, som er apatitten, altså dette her fosfatsteinen, som man bruker inn i gjødsel. Den er ikke tilgjengelig, sånn som den foreligger. Den er ikke tilgjengelig for alger. Men de primære og de sekundære, de er det. Mer, i hvert fall veldig mye mer, i hvert fall den primære kalsiumfosfaten. Min hypotese... Det er at alt,
all fosfaten, den partikulære her, er primær, i all hovedsak så er den biotilgjengelig. Sånn at samlet sett så er ca. 96% av all fosfaten som du har i avløpsvannet, i utgangspunktet, det er biotilgjengelig. Så hva er det vi får da inn til renseanleggene? Konsentrasjonsmessig så ligger konsentrasjonen da på ca. 6 milligram fosfor per liter. I overløp så ligger den litt lavere. Dette er gjennomsnittsverdier for alle innrapporterte verdier. Og da ligger den litt lavere, og det er på grunn av fortynningen du får med regnvann. Samlet sett, for alle renseanlegg som er større enn 50 PE, det er bredt spekter av renseanlegg, dette her. Samlet sett så har de så tilføres de ca. 2800 tonn fosfor per år. Går vi til de mindre renseanleggene, som jo selvfølgelig er veldig, veldig mange, men mye mindre, så er den samlede tilførselen på ca. 440 tonn per år. Men det som er verdt å legge merke til, det er at disse små anleggene, de kan utgjøre for enkelte fylker. Da både Viken, Innlandet og Vestland, så utgjør de ca. 30%, eller rundt 30% av alt avløpsvann blir behandlet ved den type små anlegg. Så noen steder har de stor betydning. Det betyr også at ca. en tredjedel av all fosfor, altså alt fosforen som kommer inn til disse renseanleggene, de utgjør ca. en tredjedel av den fosforen som vi bruker som mineralgjødsel i dag. Og så er det rensegrad. Denne tabellen her, den viser observert rensegrad, eller innrapportert, får vi kanskje si, rensegrad for ulike typer renseprosesser. Den viser også hva som er dimensjoneringskriterier. Det er den kolonnen nest lengst til høyre. Og så er det den lengst ute, som er på en måte det som myndighetene bruker. Hvis man ikke har data, så regner man med at det er det. Da legger man det til grunn. Det viktigste her, det er å legge merke til at alle de kjemiske renseanleggene, de fjerner fosfor veldig godt. Så godt over 90% fjerning i snitt. De biologiske, altså de innrapporterte dataene antyder at det er 50%, og det er egentlig veldig mye mer enn det man forventer. Det er ned på en sånn kanskje 25-30%. Men de mekaniske renseanleggene, der er det veldig dårlig fjerning. Rundt 12% for mekaniske silanlegg. Slamavskillere, der er det veldig lite data, men de innrapporterte data antyder veldig høy fjerning, men det er nok langt fra sannheten. Så er det jo sånn at det er på Østlandet, de fleste Østlandet og Sørlandet, de fleste avanserte renseanleggene er, de med kjemisk rensing. Og det er der du har god fjerning. Mens langs hele Vestlandet og nordover, så er det begrenset fjerning av fosfor. Det som tas ut av fosfor fra disse renseanleggene, det ender jo opp i slammet. Og samlet sett, så er det ca. 70% totalt for alle disse renseanleggene som er større enn 50 PE. Der er det ca. 70% av alt fosforen som går inn, som blir tatt ut, som ender opp i slammet. Men hvis vi ser litt da nærmere på hva som, altså, som jeg nevnte, altså de kjemiske renseanleggene, der er hoveddelen blir tatt ut, og det ser vi også her. Altså det er veldig mye mer som blir tatt ut av de anleggene som har kjemisk behandling. Men så er dette her med biologisk tilgjengelighet. Da. Altså det
den fosforen som befinner seg i det slammet man tar ut fra de mekaniske og, ja, mekaniske og biologiske renseanleggene, de kan vi anta er rett og godt biologisk tilgjengelig fortsatt. Men det slammet som er kjemisk felt, der stiller det seg veldig annerledes. Der har du, altså, som allerede er nevnt, altså den vanligste... Altså, jern og aluminium er veldig vanlig å felle med. Det er det aller vanligste å felle med. Og gjør man det, så reduserer du biotilgjengeligheten ned til ca. 20% i forhold til bruk av kunstgjødsel, denne fosforen du har i kunstgjødsel. En annen ting som bringer biotilgjengeligheten ned, er slamutrotningen, som veldig mange anlegg gjør. Og det er jo noe vi ønsker. Vi ønsker å produsere biogass på disse anleggene. Ja. Men det som er interessant, det er at kalkstabilisering det øker. Du tilfører litt kalk, du øker pH-en, og det gjør også at du får at det øker biotilgjengeligheten noe. Ikke veldig godt. Tallene jeg har sett, 25-30%. Da i forhold til vanlig kunstgjødsel. Og så er det jo også sånn at slam, det blir ikke brukt som gjødsel. Det blir brukt som jordforbedringsmiddel i Norge. Og man tar egentlig ikke hensyn til den fosforen som er i slammet. Sånn at det potensielt så har man ca. 1350 tonn fosfor per år i dette slammet som man bruker og det tilsvarer da ca. 50% av den innkommende fosforen. Den kan fort bli tapt ute på jordene hvor man appliserer da dette slammet, fordi det ikke er plantetilgjengelig. Det er potensielt, altså det er potensialet, kan du si. Men så har du jo et tap også av det som du ikke klarer å fange opp. Altså det som blir med ut i med det rensede avløpsvannet. Her ser vi at her bidrar jo det mekaniske renseanleggene bidrar jo betydelig der. Her er igjen det som slipper ut fra det som ikke blir fjernet, det er jo da hovedsakelig biotilgjengelig. Mens spørsmålet er egentlig hvor biotilgjengelig er egentlig det fosforen som kommer ut fra disse kjemiske renseanleggene, eller renseanleggene med kemisk behandling. Det vet vi egentlig. Jeg har i hvert fall ikke klart å finne noe om det. Det man kan tenke seg, det er at hvis du har mye slamflukt i hvert fall, så, altså hvor du ikke klarer å separere fra en del av det som har blitt felt ut, så er det godt henne at den fosforen som er bundet da til de partiklene, at det er lite biotilgjengelig. Samlet sett så utgjør dette her ca. 325 tonn per år. Og i tillegg så har du tap via overvann, jeg har skrevet. Det var overløp jeg hadde tenkt å skrive her i sted. via overløp og lekkasjer. Det er jo sånn at her har man egentlig relativt dårlige data. Vi har brukbare data på overløp på renseanleggene. I hvert fall de som er større. Av alle de anleggene som har sendt inn rapporter, så er det bare 22% av disse som rapporterer at de har overløp. Det er sannsynligvis en underestimering, vil jeg tro. Samlet utgjør det ca. 1% av den fosforen som kommer inn, som skulle ha kommet inn til renseanlegg, som går i overløp da, på renseanlegget. Cirka 28 tonn per år. Overløp ut på ledningsnettet, der er det mye mer usikkert. Vi har gjort, bare på bakgrunn av studiet vi har fra Ytre Oslofjord, så kan jeg anta at det er sånn omtrentlig samme størrelseorden som overløpene på renseanleggene. Omtrent da det samme, cirka 28 tonn. Og så er det lekkasjer. Her er det veldig usikre tall. Det finnes veldig få studier på det. Igjen så har vi gjort noen få undersøkelser, og tidligere estimater også har lagt seg på rundt 10%.
som betyr altså at rundt 280 tonn fosfor er tapt. Det her, samlet, så blir dette her omtrent i samme størrelseorden som det som slippes ut via renset avløp per år. Men det betyr også at ca. 2000 tonn fosfor per år, ca. 3/4 av alt innkommende, av alt innkommende fosfor, blir, kan potensielt da bli tapt via slam, renset avløp, overløp og lekkasjer og ut i resipienten. Så oppsummert, altså det er viktig å redusere fosfortapet, både for miljøet og for å sikre muligheten for å gjenbruke fosfor. Og som jeg nevnte, ferskvannsresipienter de er mer sårbare for fosfor enn marine resipienter. Det aller meste av denne fosforen, den er altså i avløpsvann, urenset avløpsvann, er biotilgjengelig. Og samlet sett så utgjør denne fosforen som kommer inn til renseanleggene omtrent i størrelsesorden en tredjedel av det som blir brukt i dag i kunstgjødsel. Og kjemiske renseanlegg de er jo veldig gode til å fjerne fosfor fra avløpsvannet, men det er en utfordring at denne mesteparten av denne fosforen er lite tilgjengelig, sånn at den i hovedgrunn blir tapt. Og samlet sett da, så er det da i størrelseorden 3/4 alt innkommende fosfor som kan bli tapt til resipienten da via slam, renset avløp, overløp og lekkasjer. Da var det jeg skulle si. Tusen takk. Det var bra å få et perspektiv på, fra avløpssiden også. Kommer til noen spørsmål på nett, så vi rekker ett derfra i hvert fall. Det er en som spør, eller som sier at vi vet at lekkasje fra drikkevannsnettet i Oslo-området er rundt 40%. Er det ikke forventet at lekkasje fra kloakkledningsnettet er større enn 10%? Har du noen tanker rundt den påstanden? Altså, den store forskjellen på drikkevannsnettet og avløpsnettet er jo at på drikkevannsnettet så er det et overtrykk. Og det gjør at hvis det er en lekkasje, så spruter vannet ut. Det skjer ikke på avløpsnettet. Så det er i og for seg det korte svaret på det. Det er et godt svar. I salen er det noen som ønsker å spørre noe der. To spørsmål. Hvis dere er litt kjappe og litt relativt raske svaret, så rekker vi ut begge. Da begynner vi med deg. Ja, det er Marianne Bøkman fra Nibio. Jeg har et veldig kort spørsmål. Vi bruker, for når vi beregner avløp, så bruker vi 80% biotilgjengelighet for avløp. Men du sier 96. Ja, altså, jeg har ikke funnet noen gode tall på det, så hvis dere har noen veldig gode tall på det, så ja. Og det, men er det, bruker dere det på er det da på urenset kloak, eller er det på renset kloak? Det er på renset kloak. Ja, ja. Og da er det jo, så, som jeg nevnte, altså, tilgjengeligheten er nok betydelig lavere i utløpet. Altså, veldig mange av renseanleggene i Norge bruker kjemisk felling, og da er nok tilgjengeligheten vesentlig lavere enn de 96% som er på innløpet, eller mine estimater da. Så, men hvor lavt det er, det har ikke jeg funnet noen gode tall på. Mm. Ja, takk. Rolf? Ja, hei, Rolf igjen. Jeg har lyst til å spørre hvorfor du ikke nevner forskjellen mellom jern og aluminium, når du snakker så mye om tilgjengelighet. Fordi jern bundet til fosfor vil jo ikke være, eller fosfor bundet til jern, for å ta det sånn, vil jo bli tilgjengelig hvis man får reduserende forhold. Og det får man jo ofte i jord. Det er jo en veldig stor forskjell mellom bruk av jern og aluminium som fellingsreagens når det gjelder biotilgjengeligheten av fosfor i ettertid. Mm.
Ja, jeg nevnte det så vidt, okay. Tror jeg. Altså, ikke med. Nei, jeg glemte kanskje å si det forresten. Det kan godt være. Det var på en måte bare skrevet på. Altså, det vi vet, det at aluminium binder fosfat sterkere enn jern, og at det blir mer biotilgjengelig med, når det binder til jern. Men uansett så er det lavt. Altså, det under 20%, ifølge NIBIO-rapporter. Ok, og de må man jo tro på. Ja. Ok, jeg tror vi tar... Det et spørsmål til fra nettet her. Jeg litt usikker på om jeg forstår spørsmålet. Jeg muligens ikke så sterk på akkurat dette her, men han skriver... De fleste renseanlegg har en virkningsgrad på ledningsnettet fram til renseanlegget på på langt under 90%, rundt 70%. Mm. Er det et problem? Altså, virkningsgraden handler jo om tapene på veien ut. Jeg har ikke sett... det høres lavt ut. Det er jo... Jeg har ikke noe godt svar på det, altså. Jeg har ikke noe harde fakta å slå i bordet. Den er god. Mm. Men veldig bra. Da tar vi en liten pause igjen, og så er vi tilbake her 3:15. Da skal vi få høre mer om fosfor i bred påvirket vassdrag. Så får du gå og ta en kaffekopp, så ses vi etterpå. Ja, velkommen tilbake etter pausen. Da har vi 2 foredrag igjen før vi er ferdige. Og neste mann ut, det Simen Guste Johansen fra NMBU. Han har skrevet en masteroppgave som midt i blinken for dagens tema, hvor han skal presentere litt rundt bredpåvirket vassdrag og fosfor. Så gir jeg ordet til deg, Simen. Ja, tusen takk. Og tusen takk for at jeg har fått muligheten til å komme hit og snakke om det jeg har holdt på med det siste året. Og jeg skal da starte med å bare snakke litt om bakgrunnen for oppgaven og hvordan den ble til, før jeg da skal gå gjennom resultater og metoden som har blitt brukt under den oppgaven. Og tittelen på oppgaven min, det jo da løselighet og biotilgjengelighet av fosfor bundet til bredpartikler i gudbrandsdalslågens nedbørsfelt og betydning for algevekst i Mjøsa. Og til denne oppgaven har jeg da satt opp 4 forskningsspørsmål, og de som følger: lekker det ut fosfat fra bredpartikler i vannsøylen og fra sedimentene? Hvordan varer konsentrasjon og utlekking av fosfat fra bredpartikler og sedimenter utover i Longyearbyens nedbørsfelt samt i Mjøsa? Og påvirker bredpartikler i Mjøsa sin primærproduksjon? Og til slutt, hvordan vil ovennevnte punkter se ut i fremtiden? Og det siste punktet har jeg med, fordi ofte i media, når man snakker om isbreer, så er det jo hvordan klimaforandring kommer til å påvirke dette. Og derfor synes jeg at det er veldig relevant og spennende å ha med i denne oppgaven. Og nedbørsfeltet er jo ganske stort, og det opptar jo ganske store deler av Østlandet. Og det man generelt kan si om nedbørsfeltet er at det er en svært god økologisk tilstand ut fra veilederen fra 2018. Og den figuren dere ser på bildet er jo da de vannprøvene tok når det var ute i felt. Og det er egentlig noe som dere kan heller se i etterkant, i og med at det er ikke så lett å se all den lille skriften på figuren. Men egentlig bare for å illustrere hvordan for eksempel pH ligger rundt 7 i hele nedbørsfeltet, samt at fosfat ligger da som regel i en svært god økologisk tilstand, men det varierer også litt utifra om det er flom eller ikke. Og deler av nedbørsfeltet er jo også en, som på grunn av isbreene, en turbidelv. Og selve oppgaven, jeg kommer jo fra Furnes, altså området rundt Mjøsa, så jeg fra liten har jeg hatt egentlig ganske stor interesse for Mjøsa. Og det var også derfor noe av grunnen til at jeg valgte å ta den masteren jeg har tatt innenfor limnologi. Og jeg har også skrevet en semesteroppgave på NMBU om Mjøsa, på grunn av de siste algeoppblomstringene som har skjedd i de siste årene. Og med det som utgangspunkt så hørte jeg med min hovedveileder Thomas Røllak om han hadde lyst til å være min veileder ved en slik oppgave.
og han sa da ja, hvor jeg da videretok kontakt med NIVA, som sendte meg videre til Jan-Erik Trane, som da min medveileder, og spurte om det var noe kunnskapshull jeg kunne være med på å fylle, eller legge noe mer kjøtt på beina på noe som man ikke visste så veldig mye om. Og da sa Jan-Erik at igjen det så vet vi at det er høye totalt fosforkonsentrasjoner, og at det er også en relativt høy algeproduksjon av kistelalger, men at det er egentlig det vi vet, og akkurat hvordan dette her interagerer med vannmassene og videre, det lurer vi litt på. Og sånn ble egentlig oppgaven til, og da var det jo det å finne ut hvilke laboratorieforsøk og feltarbeid jeg skulle gjennomføre for å få gode resultater som kunne tyde på noen av de forskningsspørsmålene som vi satte opp. Og for laboratoriearbeidet så tok jeg også kontakt med Tore Kråkstad, siden han er jo en av de som kan veldig mye om fosfor i Norge. Og han kom med forslag om at vi kunne sette opp et søyleforsøk med utlekking av fosfat fra sedimentene. Og da satte vi da opp deler av dette forsøket før jeg dro ut i felt, for å klargjøre veldig mye, da, sånn at jeg bare kunne sette i gang med laboratoriearbeidet når jeg kom tilbake. Og da var det jo da feltforberedelse, lånte utstyr fra NIVA og NMBU for å gjøre det enkelt og greit å gjennomføre. Så da, for å kunne dra ut på felt i det hele tatt, måtte jeg også leie bil for å kunne kjøre opp med alt feltutstyr. Og da søkte jeg om stipend fra Vannforeningen, som da jeg ble tildelt 10 000 kroner til, og da kunne gjennomføre dette her. Og da var det jo egentlig bare å kjøre opp og begynne med feltarbeidet. Og øverst til høyre så ser dere da de lokalitetene jeg tok sedimentprøver ved. Og det er alltid når man er ute i felt, så er det jo alltid noen problemer som oppstår. Og vi hadde jo egentlig tenkt å bruke en sedimentkjernehenter, men den fungerte jo så klart ikke, så da ble det backup med en graben. Så ble det en sånn blandingsprøve av de 10 øverste centimeterne, cirka. Og det jeg vil at jeg skal legge merke til med den figuren helt øverst til høyre, er de 4 lokalitetene som er nærmest Jotunheimen. Jotunheimen er da sånn cirka midt i bildet, hvor man da ser at det er høyere mengder med, eller større areal med isbreer. Så da lokalitet 4, 7, 10 og 11, som da er de som er nærmest Jotunheimen, eller en elv som er påkoblet isbreene da. I tillegg til dette så tok jeg også da vannprøver, som sagt, og det ble da tatt i de lokalitetene som dere ser nederst til høyre. Og da var det jo viktig å ta vannprøver nærme Jotunheimen, samt det å ta prøver ved en blandingszone ved Otta. Og det er egentlig ikke så veldig mye mer å si om de vannprøvene enn det jeg sa i sted, i og med at det var en enkeltprøve, og en enkeltprøve på vannforekomst kan jo bare indikere på kanskje akkurat hvordan det er der og da, men ikke så veldig mye om den totale tilstanden da ved de vannforekomstene. Og da er jo også hvordan tilstanden, eller vær, er akkurat der. Det er også veldig viktig, og det viser man da på det. Den figuren nederst venstre, da det var litt nedbør når vi var der. Samt at det også var en litt lavere vannføring. Jeg var også ute med NIVA i en feltbåt for å ta sedimentprøver i en gradient fra utløpet til lågen og utover, for å da se om det var noen variasjoner på sedimentene utover. Og når alt dette her var gjennomført, så var det å kjøre så fort som mulig tilbake til laboratoriet for å da begynne med laboratorieforsøket. Og som dere ser på det bildet helt øverst her, så er det da de søylene som jeg har satt opp med sedimenter i, hvor det da rant vann gjennom søylen, hvor jeg kunne samle opp vann på bunnen for å da analysere for fosfat, som nevnt tidligere. Og det som også har vært å nevne her, er at det oppstod noen utfordringer i at dette er ikke en standardisert metode i det hele tatt. Så i Mjøsa og i Gjende var det såpass fine partikler at selve røret nesten tettet seg helt, så det kunne ta opp til 6 dager før jeg fikk nok prøvemateriale til å kunne analysere for fosfat. Men det var bare da i Mjøsa og i Gjende, så de andre lokalitetene fungerte utlekkingsforsøket veldig fint. Så med tanke på hvis man da ville prøve å gjøre et forsøk senere, så er det da fint å kanskje ikke gjøre det i et leirvassdrag.
I tillegg til dette gjennomførte jeg også glødetap på sedimentene for å finne ut hvor mye organisk materiale det var, i og med at det kan jo også påvirke fosfatkonsentrasjon. Og jeg klargjorde også disse sedimentene for en ICP-analyse for å se på total konsentrasjon av forskjellige metaller og totalt fosfor i sedimentene. Og her ser dere da hvordan jeg har holdt på labben, hvor jeg da fylte opp disse sedimentrørene mine, i tillegg til knusing av sedimentene. Og det som også er verdt å nevne, både med utlekkingsforsøket og ICP-analysen, det er to metoder som er med på å promotere utlekking og er med på å promotere konsentrasjon av totalt fosfor, sånn som på ICP-analysen, når man da knuser kanskje grovere grus, så får du da hele strukturen synlig, sånn at du får fram alt sammen som da kanskje ikke ville blitt tilgjengelig noen gang ute i naturen. Samt at ved å bruke ved utlekkingsforsøket, det å bruke deionisert vann, vil også promotere utlekking fra sedimentene ved en grad på 22 grader, fordi jo høyere temperatur, jo mer utlekking vil man ha. I tillegg til at det er ikke noen ioner i deionisert vann, så fosfaten vil jo da kunne lekke ut mye enklere ved dette forsøket. Og da er jeg over på de viktigste resultatene. Og da er det da de fire lokalitetene som jeg snakket om i stad, de fire som var nærmest Jotunheimen, altså Gjende, Vågå, Øvre og Nedre Sjodalsvann. Her ser vi da en mye høyere totalt fosforverdi fra ICP-resultatene sammenlignet med de andre lokalitetene utenom Mjøsa. Og Gjende er jo den innsjøen som da er nærmest isbreene, og det at den har en såpass høy totalt fosforverdi i sedimentene tyder på at det er veldig mye fosfor som er forbundet med disse brepartiklene. Og noe av grunnen til at det er såpass mye fosfor derifra kan være på grunn av berggrunnen, i og med at gabbro er en del av berggrunnen der, som da inneholder noe fosfat, altså den uorganiske fosforet. Men igjen, jo lengre ned man kommer fra Gjende, jo lavere totalt fosforverdier snakker vi om også. Jeg kjørte også noen korrelasjonstester på de forskjellige metallene jeg undersøkte, altså jern, aluminium og kalsium, sammen med fosfor, i og med at disse metallene er da de viktigste metallene for å binde opp fosfor. Og vi ser da at der hvor vi har mye totalt fosfor, har vi også en størst andel jern, ved da korrelasjonen på 0,7, som da er en sterk positiv korrelasjon. I tillegg til dette så opptrer også jern og aluminium veldig mye sammen, som da har en veldig sterk positiv korrelasjon. Og aluminium da ikke like viktig for den totale fosforen i sedimentene, eller at det ikke opptrer på samme stedene. Og i tillegg til dette så ser vi også på bildet nederst til høyre at det er en høyere mengde jern i sedimentene rundt omkring i nedbørsfeltet, og litt mindre aluminium, og da aller minst kalsium. Og hvis vi da går over på de ICP-resultatene for Mjøsa, som da er den figuren nederst til venstre, så ser vi den nederste Mjøsa 1 er jo den som er nærmest utløpet til Lågen, og Mjøsa 8 er da den som er lengst ute i denne gradienten. Og det vi kan se her er at aluminium, jern og totalt fosfor øker litt jo lengre ut i Mjøsa vi kommer. Og her er det verdt å nevne at når disse partiklene kommer til Mjøsa, så er det jo det fra hele nedbørsfeltet, det er ikke bare brepartikler som kommer ned hit. Men man ser jo da at disse fire parametrene øker utover i Mjøsa. Og grunnen til dette her kan jo også være partikkelstørrelse, i og med at jo finere partikler vi har, jo lengre ut vil de sedimentere. Også da høyere relativ overflate, som da kan føre til at vi da får en høyere totalt fosforverdi. Og så har jeg lyst til å gå over på hvor jeg sammenligner ICP-resultatene mine med utlekkingsforsøket. Og det som er litt spennende her er da de fire lokalitetene som er nærmest utløpet til Lågen, har da høyest relativt utlekking, sammenlignet med de som er lengre ut. Og det kan igjen da ha en sammenheng med det at den høyere relative overflaten
lengre ut i Mjøsa, og på grunn av høyere jern- og aluminiumkonsentrasjon har en sterke tendens til å holde tilbake eller holde på fosforet. Og det da var da for Mjøsa. Og når vi da ser på for resten av nedbørsfeltet, da Gjende, som da hadde høyest total fosforverdi, en av de lokalitetene som da har lavest relativ utlekking. Og det er jo, det tyder jo på at fosforet som er bundet til disse partiklene da, er bundet veldig godt, og det kan jo da komme av de høye jern- og aluminiumskonsentrasjonene i sedimentene. Og når vi kommer lengre ned fra Gjende, så da øvre og nedre Sjodalsvann, får vi da en økning i totalt, eller i relativ utlekking av fosfat. Og det kan ha noe med at når vi ser på mengden organisk materiale i sedimentene ved spesielt øvre og nedre Sjodalsvann, så er den ganske mye høyere enn det den er i Gjende. Og det kan komme av at det er autoktont materiale, fordi i oligotrofe vann så har vi da en veldig rask omløpshastighet av fosfor. Så da det lille fosfor som da lekker ut fra partiklene, vil da bli fort tatt opp av de algene som er i disse vannene, og vil da føre til at man da får en høyere sedimentasjon av organisk materiale, som igjen kan føre til en høyere utlekking av fosfat. Og det kommer jeg også straks tilbake til, med tanke på en korrelasjonsanalyse jeg gjorde mellom organisk materiale og fosfat. Men så ser vi på Vågå. Vågå var også en av de lokalitetene hvor det var veldig høy mengde totalt fosfor i sedimentene. Og her ser vi at det også er en lokalitet som har veldig høye, relativt høye utlekkingsverdier. Det er jo bare snakk om to promille, litt O2 i promille, så det er ikke snakk om mye, men sammenlignet med de andre lokalitetene, så er det jo en god del mer. Og det kan ha med at ovenfor, fordi det renner jo en elv inn i innsjøen Vågå, men det er også et litt større delnedbørsfelt lengre opp, som da er påvirket av jordbruk. Og det er en artikkel som beskriver at brevpartikler kan også være fosforbegrensende ved at det binder opp fosfor som er i vannsøylen. Og jeg har da en liten teori på at når brevpartiklene blander seg med det andre delnedbørsfeltet som kommer inn i Vågå, så vil de fosforionene binde seg til utsiden av disse partiklene. Og jo mer som binder seg til disse partiklene, jo lettere løselig vil det være. Så nå da jeg har et forsøk som da promoterer utlekking, så vil veldig mye av dette fosfatet lekke ut, som da igjen gir disse høye resultatene. Jeg undersøkte også noen kontinuerlige prøver fra Økostor-rapport på Gjende, og hvor jeg sammenlignet det øverste og det nederste skiktet, i og med at dette her var da den innsjøen da, som var nærmest isbreene. Og på figuren til høyre så ser dere at de aller fleste parametrene er egentlig ganske like på det øverste og det nederste skiktet, men i det øverste skiktet så har vi da en høyere turbiditet. Og jeg synes at dette var litt spennende, så tok jeg og kjørte noen korrelasjonsanalyser her også. Og da viste det seg at både jern og aluminium korrelerer veldig sterkt med turbiditeten, som vil si at brevpartiklene inneholder mye av disse to metallene, som også samsvarer med ICP-analysen med tanke på jern og aluminium i sedimentene. Men noe som egentlig var litt spennende på dette her også, var jo kalsium hadde en negativ korrelasjon, en moderat negativ korrelasjon med fosfat. Og aluminium og hadde da også en positiv, sterk korrelasjon med fosfat. Som vil si at når du har mye kalsium, så vil du ha lite fosfat og motsatt. Mens for aluminium, hvor du har mye aluminium, vil du da også ha mye fosfat.
Mens for det nederste skiktet så var det egentlig veldig lite som korrelerte. Der ble de aller fleste korrelasjonstestene mine forkastet. Eneste som ikke ble forkastet var aluminium og turbiditet, som hadde en veldig sterk positiv korrelasjon, og fosfat og totalt fosfor, som da tyder på at det da lekker da ut fra at det, ja, det gir mening at totalt fosfor og fosfat henger litt sammen. Og en annen ting som også har vært å nevne for det øverste skiktet er jo at det var høye både aluminiums- og jernkonsentrasjoner i den øverste delen av vannet. Og når jeg da snakker om det øverste og den nederste delen av vannet, så er det da det øverste er de 10 øverste meterne, mens resten er det som er under. Og grunnen til at jeg ikke kalt det her for epilinjon og hypolinjon er fordi det er omrøring i sommerhalvåret, nesten hele tiden. Det blir nesten andre skiktning her. Så her er det jo egentlig heller ikke relevant å snakke om intern gjødsling på noen måte, i og med at det er omrøring kontinuerlig. Og her ser dere da nederst, den nye figuren helt nederst her, den viser jo da korrelasjonstest mellom organisk materiale og utlekking av fosfat. Så det her er det snakk om en moderat positiv korrelasjon etter 9 dager, som da tyder på at noe av fosfatet som lekker ut henger også sammen med det organiske materialet i sedimentene. Men det er jo da veldig spennende å kunne undersøke nærmere, da, spesielt for øvre og nedre solhalsvann, hvor det er en høyere konsentrasjon av organisk materiale, selv om det er veldig lite vegetasjon i området. Og alltid når man har skrevet en sånn oppgave, så sitter man og tenker, hva kunne jeg gjort annerledes, eller hva er det jeg kan lære av dette forsøket og dette arbeidet? Og det er jo litt sånn som det var inne på i stad, det utlekkingsforsøket som jeg gjennomførte. Hvis det er for fine sedimenter, så er det rett og slett ikke mulig å gjennomføre disse utlekkingene, i og med at vannet rett og slett ikke vil komme igjennom. Og når det er snakk om at når det tar opp til 4 dager mellom hver analyse av fosfat, og du skal ha 7 prøver som skal bli analysert, så vil jo en hel del prosesser begynne å skje i disse søylene, at det er ganske usikre resultater. I tillegg til dette så gjennomførte jeg disse ICP-analysene. For hver lokalitet så hadde jeg da 3 replikater, som vil si at og for ICP-analysen så gjennomførte jeg da bare på 1 av replikatene, hvor det da hadde vært fordelaktig å kunne gjennomføre dette på 3 av replikatene, som da ville gitt et tydelig resultat på hvordan mengden i sedimentene faktisk er for alle de forskjellige lokalitetene. Og jeg kunne også undersøkt for flere metaller eller andre analyser, og ja, vi snakket også litt om det å kunne gjennomføre et vekstforsøk på alger med disse sedimentene. Men for en mastergradsoppgave så kunne det fort bli veldig omfattende, så derfor bestemte vi oss for å ta dette søyleutlekkingsforsøket. Og til slutt vil jeg bare snakke om det jeg har klart å dra ut ifra alle disse resultatene jeg har. Og det er at det er en veldig begrenset mengde med utlekking av fosfat fra disse sedimentene. Når det er snakk om høyeste relativ utlekking er på 3 i promille, så er det snakk om veldig lite. Spesielt med tanke på, altså ICP-analysen var jo noe som promoterte mengden total fosfor, men igjen så var også utlekkingsforsøket noe som promoterte utlekking av fosfat igjen. Så da er jo fortsatt 3 promille ganske lite. Og så med tanke på påvirkning på Mjøsa fra isbreene, det er jo flere demninger og innsjøer på veien ned helt til Mjøsa, så veldig mye av fosforet som er partikkelbundet vil da kunne sedimentere på veien ned. Så det vil da si at mest sannsynlig er det en ganske begrenset påvirkning fra brede partikler på Mjøsa, når det er normal vannføring, men når det da er flomtopper, så vil det da veldig mye av det som er sedimentert i deler av nedbørsfeltet kunne resuspandere, og da bli tilført ned til Mjøsa. Og det som også er spennende da, er jo hvordan dette her kommer til å bli i fremtiden, i og med at vi forventer mer nedbør og flere flommer,
så kan det føre til at det da blir mer partikler fra breene som da kommer helt ned til Mjøsa. I tillegg til dette så viser det seg at mest sannsynlig, eller rapporter viser til at ved flom og mye nedbør så vil isbreene også produsere mer breslam, og det kan ha en positiv og negativ effekt på algevekst, i og med at brepartikler vil også hindre solinnstråling, noe som kan føre til at algene blir begrenset, at det blir en begrensende faktor for algene. Samtidig som en økt tilførsel kan også føre til at vi får en høyere mengde fosfat ut i vannsøylen. Og det var egentlig det jeg hadde å si, og da vil jeg bare rette en takk til alle de som har hjulpet meg med å få denne oppgaven til å skje. Veldig bra. Er det noen spørsmål fra salen her? Nei? Fornøyd? Ja, bra. Nei, jeg bare på en oppsummering. Det var jo... ja, hva tenker du liksom om... eller om du kunne oppsummert den der effekten du så utover i Mjøsa? Mm. Om du kunne oppsummert det en gang til, for det var litt interessant for meg, jeg som jobber med ja, det. Ja, så klart. Nei, det var jo det at den relative utlekkingen var høyere, nærmere utløpet til lågen. Og det kan ha noe med at partikkelstørrelsen er større, at man har mindre relativ overflate, som gjør at fosforet har mindre å binde seg til. Det var jo noe forskjell på den totale fosforen fra det som var nærmest til utløpet til lågen, og det som var lengre ut. Men det var ikke veldig store forskjeller, som vil si at det som da er nærmere utløpet lågen, ja, har en enklere mulighet til å lekke ut. Mm. Og det fosforet som liksom er assosiert med de partiklene i sedimentet i Mjøsa, hva tror du, hvilken grad tror du det kan frigjøres liksom over tid og komme ut i vannmassene? Altså det som... kan være spennende er jo i og med at det er såpass høye konsentrasjoner av jern og aluminium. Nå er jo Mjøsa ganske påvirket med tanke på temperatur fra de kalde områdene lenger opp i nedbørsfeltet. Men jeg har jo vært så vidt inn i oppgaven min på hvis det er slik at Mjøsa får en såpass dårlig økologisk tilstand at det begynner å forekomme interngjødsling, og på grunn av de høye jernkonsentrasjonene som er i sedimentene, så er det jo et potensial for mye utlekking av fosfat fra det. Da. Men så lenge det er bra med oksygen, og sånt, så tror jeg det er ganske godt bundet nede i sedimentet. Ja. Ja. Ja, men det er interessant. Mm. Yes, nei, men da sier jeg takk til deg, Simon. Så har vi et siste foredrag i dag. En kollega fra NIVA, Susi Schneider, som skal fortelle oss litt mer om... hvordan vi kan måle på lærvassdrag ved hjelp av begroingsalger. Det er ordet til deg, Susi. Takk, takk. Ja, last but not least skal vi nå høre om PIT-indeksen for begroing i lærvassdrag. Det første spørsmålet som stiller seg da er hva i all verden har dette med temaen for fagtreffet å gjøre? Jo, det skal jeg fortelle dere. Det første er, det har vi hørt tidligere i dag, det sies at leirevassdrag har høye fosforkonsentrasjoner. Og det er fordi blåleire er marin leire, det er avsetninger, og de inneholder naturlig fosfor. Hvis vi da ser på et naturlig vassdrag, sånn som her i Ås, der ser man at, hvordan en naturlig bekk renner gjennom et blåleireområde, og da kan man jo tenke seg, ja, men her er det naturlig høye fosforkonsentrasjoner, fordi der er det erosjon, den tar med disse partiklene, de har høy fosfor, og derfor er det naturlig høy fosforkonsentrasjon. Problemet er bare at de aller fleste av våre leirvassdrag, de ser ikke sånn veldig naturlig ut, men de renner gjennom et jordbrukslandskap. Så da spørs det, er ikke det også eutrofiering?
Spørsmålet blir da, de høye fosforkonsentrasjonene i leirvassdrag, de naturlige, eller skyldes de eutrofiering, eller skyldes de kanskje begge deler? Og hvordan kan vi eventuelt skille mellom disse to ulike kildene? Før vi starter på ordentlig, hva egentlig leirvassdrag? Nåværende definisjon mer enn 10 milligram suspendert tørrstoff per liter. Da snakker vi om gjennomsnittlige vannprøver. Helst over flere år og veldig mange. Hvis man skal ta det helt ut, så det egentlig slik at 80% av dette skal være uorganisk, men det tror jeg ikke alltid måles. Det som litt enklere å si at når 20% av nebofeltet dekket av marin leire, så kalles det leirvassdrag. Når man ser på NGU sitt kart over løsmasse, så alt som sånn blått cirka leire. Og det kan kanskje ikke se så mye ut. Vi rundt omkring det Oslofjorden her. Men når man husker at alle elver og bekker som har 10% av nebofeltet sitt dekker av de blå områdene, kalles for leirvassdrag, så blir det ganske mye. Og det bare det området rundt Oslo, det et tilsvarende område rundt omkring Trondheim. Så det kanskje ikke Norges mest vanlige vanntype, men det en signifikant del. Det andre spørsmålet hva i all verden denne PIT-indeksen, og hva har den med saken å gjøre? PIT-indeksen en indeks basert på begroingsalger som reagerer på eutrofiering. Det man gjør man ute i et vassdrag, og så tar man med seg vannkikkert, og så leter man fram etter begroingsalger, og så finner man sånn ulike alger. Og ut fra forekomsten, det vil si man bestemmer artene, hvilke arter som forekommer, så regner man ut en PIT-indeks, og den PIT-indeksen brukes for å tilstandsklassifisere den stasjonen. Og det da i henhold til vannforskriften, og da har vi svært god tilstand, og det som viktig grensen mellom moderat og god tilstand. Fordi god god nok på en måte, og moderat ikke godt nok. PIT-indeksen da altså, og nå nærmer vi oss dagens tema, relatert til total fosforkonsentrasjon. Det finnes en sammenheng mellom PIT-indeksen på y-aksen og total fosforkonsentrasjon på x-aksen. Kort fortalt, jo høyere total fosfor, jo høyere PIT-indeksen, og jo dårligere økologisk tilstand. Og ut fra dette kan man da altså dele PIT-indeksen inn i ulike tilstandsklasser. Og den berømte god moderatgrensen, den går altså på, litt avhengig av elvetype, men det finnes heldigvis bare to typer. Den ene har mindre enn 1 milligram kalsium, den andre har mer enn 1 milligram. Når det mindre enn 1 milligram, så går god moderatgrensen på 14,5, og når det mer enn 1, så går den på 16. So far, so good. Høres veldig enkelt ut. Men spørsmålet var da, hva med leirvassdrag? Passer de inn i disse to elvetypene, ja eller nei? Fordi problemet var argumentasjonen var, leirpartikker inneholder naturlig fosfor. Derfor har leirelver naturlig høyere fosforkonsentrasjoner, og siden PIT-indeksen reagerer på fosfor, klassegrensene for PIT i leirelver for strenge. Punktum. Med andre ord, vi liker ikke disse klassegrensene for leirvassdrag. Så det var bakgrunnen for hvorfor vi så litt nærmere på denne sammenhengen. Det vi gjorde, vi begynte først med å se på det egentlig stakk om store forskjeller. Og det vi da så nærmere på var referanseelvedatasettet. Der det et datasett med elve fra på tvers av hele Norge, alle mulige vanntyper som vi klarte å finne. Og tre av dem leirvassdrag. Alle disse referanseelvene altså stort sett de elvene som minst påvirket som vi har i hele Norge. Forsøkt alle store og små, kalkfattige, alt mulig rart. Her resultatet. Og her leirelva alltid de oransje, og ikke leirelva de blå. Og det man ser fosfatkonsentrasjon i filtrert vannprøve
først. Og man ser at Leirelva er høyere. Det andre er fosfat i ufiltret vannprøve, totalfosforkonsentrasjon og pittindeksen. Det er en del variasjon, særlig i disse tre leirbekkene selvfølgelig. Det er ikke så rart det, men til tross for denne variasjonen er det en ganske stor forskjell mellom Leirelva og ikke Leirelva. Så ja, det er en forskjell, og det bør vi se nærmere på. Det kan man selvfølgelig stille spørsmål, er det i hvilken grad skal man regne gjennomsnittet, heller enn median, men medianverdien ser akkurat like ut. Men disse tre leirelvene, er de virkelig upåvirket? For å sjekke det, så vi på catchment land cover, og da har vi disse tre leirbekkene, var Vikka, Lund og Leira, og det man ser at andelen i jordbruk og urbane områder for disse tre leirbekkene, de var likevel ikke sånn superminimal. For alle de andre 74 referanseelvene var det nesten ikke noe jordbruk og nesten ikke noe urban catchment land cover i vassdraget. Men for disse tre leirbekkene klarte vi ikke helt å unngå det. Selv om det var nå likevel det beste vi klarte å finne i hele Norge. Så svaret er ja, ikke så enkelt allikevel. Den høye fosforen som vi hadde i disse tre leirbekkene, den kan jo allikevel være både naturlig og fra det lille landbruket eller urbane. Finnes det likevel en løsning? Og for å prøve om vi likevel finner en løsning, eller fant en løsning, da bruker vi et NIBIO-datasett. NIBIO har et veldig artig datasett i leirbekket som heter skogsfelt og jordbruksfelt. Det er altså leirelva, eller leirbekket. Det ene er i naturlige områder, dekket med skog. Det andre er jordbruksområdet. Og så er det en gradient med ulik leirdekning i vassdraget. Og det man da kan gjøre er temmelig genialt. Man kan se på en sammenheng mellom total fosforkonsentrasjon og catchment clay cover, leirdekning i vassdraget. Det man ser er at ja, jo høyere leirdekning i vassdraget, jo høyere er total fosforkonsentrasjon. Fordi den der det uker. Men det man også ser er at skogsfelt ligger under jordbruksfelt. Det vil si ja, total fosforkonsentrasjon øker med leirdekning, men i jordbrukspåvirkede leirbekker er det både eutroferingsfosfor og naturlig fosfor. Fordi den øverste linja ligger over de skogsfeltene. Så konklusjonen fra det er at for det første, det handler ikke bare om leirbekke, ikke leirbekke, så den skiller med 20 milligram suspendert tølst, eller 10 milligram per liter suspendert tølst av ja eller nei. Den er litt uheldig, fordi det er en kontinuerlig økning av totalfosfor med leirdekningsgrad. Jo høyere leirdekning i vassdraget, jo høyere er totalfosforkonsentrasjon. Men det er mindre totalfosfor i upåvirkede leirbekke, enn i jordbrukspåvirket leirbekke. Det vi også så er at våre tre referanseelver fra NIVA, de som er i oransje, de er helt perfekt på denne linjen av grønne prikker, som er NIBIO-datasettet. Så det vi lærer også er i jordbruksfelt, altså det vil si i leirbekke som er påvirket av jordbruk, har vi både naturlig fosfor og fosfor relatert til eutrofering. Men nå fikk vi å vite i dag at ikke alt av denne fosforen er biotilgjengelig. Men pittindeksen, det vil si begroingsalger, de burde ja bare reagere på den delen av fosfor som er biotilgjengelig. De kan ikke reagere på en fosfor som de ikke klarer å få tak i. Det vi da gjorde er vi samlet så mange data som vi klarte å finne. Og så sammenligner vi fem ulike datasett. De fem ulike datasett var de 74 referanseelvene som ikke var leirbekke. Eller så var det 21
Stasjoner i større elver, det er elveovervåkingsdatasettet. De er mer eller mindre påvirket alle sammen. Så har vi våre tre referanseelver i Leirvassdrag. Og så har vi Nibios 9 skogsfelt Leirvassdrag og 28 jordbruksfelt Leirvassdrag. Disse fem datasettene hadde vi. Og for å ha en idé om biotilgjengelig, bruker vi de data som fanns. Og det var fosfatkonsentrasjon og totalfosforkonsentrasjon. Og så regner vi ut hvor stor andel av totalfosfor som var fosfat for disse fem ulike datasett. Og det vi fant var dette. Og det må jeg innrømme at jeg ble litt overrasket over. Fosfatandelen av totalfosfor i referanseelve og elveovervåking, større elve, ligger litt i underkant av 30, eller litt i overkant av 35%. Så godt og vel en tredjedel av total fosfor i både store og små, påvirket og upåvirket, som ikke er leireelve, er ganske så umiddelbart biotilgjengelig. Det var litt mer enn det jeg trodde egentlig, men det sånn er nå de data. Og det er kun vannprøver der fosfat og total fosfor ble målt i samme vannprøve. Så ser vi helt til høyre de leirebekkene fra jordbruksfelt fra Nibio, og der ser dere at cirka samme konsentrasjon, litt i underkant av 35%, men også en ganske høy andel av totalfosforen i leirebekka fra jordbruksområdet var biotilgjengelig. Mens i referanseelvene og i Nibios skogsfeltdatasett, som også er upåvirket, er biotilgjengeligheten desidert lavere. Ja, det er en variasjon, men allikevel er det tydelig nok at referanseelva og skogsfelt er lavere enn de tre andre. Så det vi lærer er total fosfor i upåvirkede leirvassdrag er mindre biotilgjengelig, mens i jordbruksfelt, til tross for at det er leirvassdrag, er de mer biotilgjengelige enn i de upåvirkede leirvassdrag. Og det var ja, et interessant resultat, men det gjorde saken altså ganske så komplisert. Fordi den der PIT-indeksen-sammenhengen, dere ser at det er en god del variasjon rundt den der sammenhengen. Det er ikke så farlig faktisk at det ikke er en perfect correlation. Men fordi variasjon tåler vi, men det vi ikke tåler er en bias, en systematisk forskjell. Og den gangen, for cirka 10 år siden, Helga har vært med den gangen, der PIT-indeksen ble utviklet, brukte vi altså data fra ikke-leirvassdrag, både påvirkede og upåvirkede, og fra påvirkede leirvassdrag, det vil si jordbruksfelt. Og heldigvis er biotilgjengeligheten av disse tre typene, kaller jeg det for nå, er cirka den samme, rundt 35%. Og da er det ikke så farlig at PIT-indeksen blir relatert til total fosfor, selv om ikke alt av total fosfor er biotilgjengelig. Hvis biotilgjengeligheten er cirka den samme for alle, så spiller det ikke noen rolle. Fordi det ikke er en bias. Men hvis jeg nå skal bruke det for upåvirkede leirevassdrag, da blir det urettferdig fordi biotilgjengeligheten av den totale fosforen er lavere. Hva så? Kort fortalt, det ble ganske komplisert. Det er en litt sånn vanskelig utregning, og den skal jeg spare dere for. Men det vi gjorde var vi korrigerte PIT-klassegrensene for den relative biotilgjengelige andelen av total fosfor i forhold til catchment clay-klava, til leirdekning i vassdraget, ved å bruke de opprinnelige klassegrensene. Så ved å kombinere alle disse tre figurene, kommer vi fram til nye klassegrenser for PIT-indeksen i leirvassdrag. Og disse klassegrensene så sann ut. Det man ser er at her første det er den grønne linja, er high good, boundary klassegrensen, klassegrensen mellom svært god og god tilstand for PIT-indeksen, og den gule oransje, den er god moderat grensen for PIT-vassdrag. Man ser at begge to øker jo høyere leirdekning man har i vassdraget. Det vil si man må tilpasse PIT-klassegrensene
til leiddekning i vassdraget. Men det man også ser, vi oppdaget et nytt problem. Fordi jo høyere leiddekning er, jo nærmere er disse klassegrensene mellom svært god tilstand og god moderat tilstand. Og det dere også ser her, at det var de tre leirelvene som vi hadde data for, og da ser man at Vika for eksempel til høyre ved 70% leiddekning, det er PIT-indeksen i tre ulike år, og da ser man hvor stor variasjon er i PIT-indeksen mellom årene. I var det for Leirå hadde vi bare ett år, men i Lundå, som er litt over 40% leirdekning, da har vi en enorm variasjon mellom årene i PIT-indeksen. Og det hvis klassegrensene og forskjellen mellom svært god tilstand og moderat tilstand er mindre enn variasjon mellom tre år, det gir jo ingen mening. Så det å opprettholde alle disse tilstandsklassene i det, som er så, så nærme hverandre, så nært hverandre, det ga rett og slett ingen mening. Årsaken til at de nærmer seg er at sammenhengen mellom PIT-indeksen og total fosfor den er logaritmisk, mens sammenhengen mellom leirdekning og total fosfor den er lineær. Og derfor nærmer de seg når man har på en måte høyere leirdekning. Løsningen på dette lille problemet var at det ble kun to tilstandsklasser. God eller bedre, og moderat eller dårligere. Og den grensen øker altså med leiddekning i vassdraget. Take home message er jo høyere leiddekning man har i et vassdrag, jo høyere er TP-konsentrasjon. I jordbrukspåvirket leirbrekket er det likevel både naturlig fosfor og fosfor relatert til eutrofiering. I upåvirket leirvassdrag er fosfor mindre biotilgjengelig enn i andre elver og bekker, inkludert leirbrekket i jordbruksvassdrag. Og det finnes nye PIT-klassegrenser for leirvassdrag. De er ikke helt på en måte tatt inn i den nye veilederen enda, men de finnes nå allerede. Den som er spesielt interessert kan gjerne sjekke den publikasjonen. Den kom ut i fjor høst, og den er open access, så da finner dere mer detaljert informasjon om det. Ellers var det det jeg tenkte å si. Takk for oppmerksomheten. Da var vi ferdig for i dag. Med mindre det er noen spørsmål fra salen. Jeg regner med, ja, det var til og med et spørsmål der. Jeg regner med at du orker fem minutter til. Ja. Vær så god. Ja, da er alle på Gjennom video. Et spørsmål på en sånn ganske høy andel løst fosfor for å detekte i disse elvene. Og da er spørsmålet hvordan dere analyserte om det var konfiltrert eller ufiltrert? Begge deler. Og det var en god del i begge deler, faktisk. I ett av disse, helt til begynnelsen, var det både filtrert og ufiltrert. Ja, ja. Der. Her er det filtrert vannprøve, det er ufiltrert vannprøve. Så den forskjellen ser du i begge to. Det jeg gikk videre med var nok filtrert vannprøve etter hvert. Jeg brukte en god del tid sammen med Eva på å finne ut hva er egentlig Nibio, og hva har Niva analysert når vi snakker om fosfor. Og til slutt var det det vi trodde var mest riktig. Men ja, det var en issue, og den diskuterte vi. Ja, for det er jo lyst til når det er Ok. Det ekstraherer fosfor nemlig. Fra ja. Nemlig. Det blir sånn som jeg viste i undervisningen, ja. Vi får høye av det vi kaller PA-tall. Nemlig. Så vi ekstraherer med PA-tall. Nemlig. 75. Ja. Og når man ekstraherer med moledatreagens, så ekstraherer man med enkelte enda surere ekstraksjonsmidler, som har fått ut ganske mye fosfor fra partiklene, som ikke er
Der fikk jeg endelig den forklaringen hvorfor det er forskjell mellom den og den. Takk for den. Men det vi til slutt gikk videre med var filtrert vannprøve. Så det var, her viser vi alle tre, men den for å regne ut på en måte de, for å få fram den figuren, det er filtrert vannprøve. Og det er i tillegg en sak, fordi vi snakker om bentiske alger og elver, så da er det fosfor som renner forbi, og som de ikke får tak i der og da. Det er på en måte tapt der og da, fordi det renner jo nedover i et vassdrag. Men hvis du har veldig tette sånne tepper av begroingsalger eller mose, så samler de opp en god del av det, den leira i på en måte den biomassen. Og da er jeg ganske så sikker på at det etter hvert, i hvert fall delvis, blir biotilgjengelig og likevel. Fordi det blir på en måte filtrert av elva. Jeg tror den synes du får på en måte god kontakt mellom organisme og disse partiklene. Og har litt tid, ja. Ja, nemlig. Enig. Men kan det da også være ting som skjer sånn liksom på mikronivå, liksom utenfor... I stedet for moser og sånn som liksom driver fotosyntese, og så endrer pH-en seg liksom akkurat rundt bladene og sånn, og sånn, det kan påvirke biotilgjengeligheten? Ja, og også inni på en måte, ikke bare rundt bladene, men hvis du har sånne tette tepper med mose, så er de samlet på sedimentet unna på en måte. Og der endrer de også mikrohabitatet. Og da lurer jeg på om de klarer å få tak i en del av fosforen som i utgangspunktet ikke er umiddelbart biotilgjengelig, men etter hvert klarer de å få tak i hvert fall en del av det allikevel. Jeg er ganske så sikker på. Ja. Noen flere spørsmål? Siste sjans. Den er god. Nei, men da sier jeg takk til alle som har fulgt oss på nett i dag og her i salen. Og så ses vi til neste fagtreff. Så da sier jeg bare vel hjem.